Ja, nå starter vi. Jeg har altså fått æren av å ønske dere velkommen til dette seminaret i dag. Mitt navn er Grete Netland. Jeg er instituttleder på Institutt for samfunnsvitenskap på Høgskolen. Og det er jo sammen med dette instituttet som er stand-in for Johannes Itzø. Og vi instituttene hører til samme fakultet. Så vet dere litt om høyskolen. Jeg har vært så heldig å få lov til å åpne seminariet, og jeg skal ønske dere velkommen. Det er det som heter «Hvem skal lage penger i fremtiden?». Det er jo ganske interessant, for jeg hører jo til de som både har seddelbok, og jeg har faktisk mynter i seddelboken og sedler i seddelboken. Og ikke minst i disse tider før jul, så banker det, er det veldig viktig å ha disse pengene her, for det banker forskjellige unger og voksne som skal samle inn penger og skal selge lodd. Og det er en viktig del. Så derfor er det et veldig spennende tema dere tar opp. Dette er andre gang HVL arrangerer dette seminaret. Det var første gang i fjor, og ambisjonen, så vidt jeg forstår, det er at en skal forsøke å gjøre dette til en årsforeteelse. Med litt forskjellige tema som er relatert til kryptovaluta og aspekt som er koblet til det. Som dere ser av programmet, så har vi fått fire solide innleiere. Peder Østby fra Norges Bank, jeg vet ikke hvem det er. Opp med hånden. Flott. Andrea Thorup fra Rethinking Economics Norge. Bak der. På bakerste benk. Håkon Rikkelnes fra Civita. Der. De har spredt seg godt. Og Torbjørn Bull Jensen fra Arkane Krypto. Det er du. Ja. Selv har ikke jeg anledning til å delta på resten av seminaret, og det er dumt, for det er informasjonsviter, så jeg skulle gjerne visst noe mer om dette. Så jeg må gå før Peder Østby slipper til. Men jeg har lyst til å si det at dette her seminaret, det å få til et sånt seminar for høgskolen, det er viktig. Og en viktig bidragsyter har derfor vært Sogn Sparebank. Jeg vet ikke hvem som representerer Sogn Sparebank her, du. Så vi får si takk til deg for at du har vært med og puttet litt i dette seminaret. Så ønsker dere en inspirerende dag, for det tror jeg det blir. Og dette her med pengeproduksjon og aspekt knyttet til det penge og hvordan vi skal handle for eksempel i fremtiden, det tror jeg er et tema som burde interessere også ganske mange flere enn de som er her. Så neste gang får en ha litt bedre markedsføring av seminaret. Jeg ønsker både de som kommer tilreisende, studenter som går på dette her kurset med kryptovaluta og blokkjedeteknologi, som er et 7,5 studiepoengkurs som høgskolen arrangerer. Også andre deltakere som har kommet her i dag. Velkommen. Lykke til. Jeg tror det blir en veldig lærerik dag. Og så gir jeg ordet da til Sogn Sparebank. Som dårlig. Jeg er litt dårlig på denne her mikrofonen, men jeg håper det hører meg, for jeg hører meg selv. Så kommentarer derifra. Jeg heter da Gjermund Molland, representerer i dag Sogn Sparebank,
Som det vart sagt så är vi ju ekonomisk bidragsyter till arrangemanget här idag. Det är vi ju glad för. Det är ju ett relevant tema för oss som bank också. Och i Sogndal så är ni ju kanske speciellt upptäckta att spela på andra goda i den fotbollshistorien här. Så vi ser ju för oss att det med helt säkert andra synergieffekter som vi kan utnyttja mellan forskningsmiljö och oss som bank. Både en lite mer akademisk tillnärmning på ena sidan och något mer praktiska som man har i det dagliga som bank. Så våra dörrar är absolut öppna för att jobba vidare med det. Ska jag säga lite om banken först? Och så må det ju bara rätta upp i hånd eller avbryta mig om det har några spörsmål. Sogn Sparebank är ju en relativt ny bank. Som sett i den drakten den framstår nu så är det en av de nyaste bankerna i Norge. Han har etablerat 1 april i år. Genom en fusion av Aurland, Indre Sogn och Vik Sparebanker. Förvaltningskapitalen av 3 kvartal i år, hvis vi inkluderar det som banken har överfört till ett boligkreditföretag, är cirka 8 miljarder kronor. Markedsområdet till banken där är Sogn med huvudtyngde där och med också en filial i Bergen. Banken här har tillbyr då komplette kundelösningar i en bank som ligger väl säkert i navnet men och försäkring, sparing, pension, kort och ägaromsmängling. Banken är en del av Eika-alliansen. Det är kanske något det har hört om. Det är en lokal bankallians som nu har 66 medlemmar av sista fan. Det går ju lite in och ut och någon fusionerar så jag ska inte säga det exakta talet. Alliansen är ju en viktig stöttespelare för banken. Från ekonomifaget så är det säkert det kände med att som en liten aktör så är det vanskeligt att öppna stordriftsfördelar i ett sånt marknad som bank så är det avhängigt av att samarbeta både på IT-sidan och andra områden. Samtidigt så är ju Eika då viktig för att banken ska kunna tillby komplette kundelösningar inom försäkring, sparing, pension och så vidare. Sogn Sparebank har också ett eget egendomsmäklarsällskap, Highlight, Aktiv Sogn, eller jag vet inte om det heter Sogn Sparebank egendomsmängling formellt sett, men det är i alla fall också att finna och få kontakt med genom våra filialer. Som sparebank så är ju sparebank är ju som speciellt dyr så det säkert känner till att det är ju självägande institutioner. Grundfondskapitalen som äger banken, kan du säga det lokalsamfunnet, det är inskytaren som äger banken. Som sparebank har i tillägg då, om du vill, någon externa ägare genom att den har utstött egenkapitalbevis som är noterat på Oslo Börs. Och där har han ju den fina ticken då, Sogn. Og det er jo et av veldig få selskap i Sogn og Fjordane som er notert på hovedlista på Oslo Børs. Jeg vet sikkert Egon ned i salen her, det eksakte antallet, men jeg har hørt Egon sagt at den var første som ble notert. Men, så det er jo litt stas. Største lokalstyrde banken i Sogn, det er vel, det er ikke så mange av disse lokalstyrde i Sogn. Han har 7 avdelinger, det kan se på kartet her, så sen en avdelning i Vik, Aurland, Lærdal, 2 i Årdal, 1 i Sogndal og 1 i Bergen. Det er ingen hovedkontor her. Så banken er egentlig organisert sånn at den skal være nær kunden og kunne dekke kunden sine behov der den er. Være en nær rådgiver og støttespiller. Samtidig så innebærer det at du ikke har hovedkontor, noe at du kan tilby på en måte kompetansearbeidsplasser i et bredt spekter av kommuner. Du kan sitte og ha spesialist oppgave inn ulike fag, om du ser til i Vik eller Lærdal eller Årdal. Så det er en måte sånn attraktiv organisering for de tilsetter av at en kan bo og jobbe med interessante problemstillinger, også desentralisert. Og innen bankfinans er den største arbeidsgiveren her i Sogn med 46 årsverk. Och så är det ju sån när pratar med Svein sånt och när detta tema kom upp så är ju jag kanske lite över snittet intresserad i detta också så jag måste ju få säga lite om det. Med fare för att det har sett många som är mycket mer experter på detta än mig idag. Jag har jobbat 7 år i Norges Bank själv, jobbar ju mycket med detta här. Och så kan det ju hända att i löp av 3 år, jag startade i 2009 så 3-9 och slutade i 2016. Kan det hända att det är min infallsvinkel utdaterat allerede, men det får vi se. Poenget er jo, så det er jo en fantastisk innovasjon. Tenk til den effektiviseringsgevinsten det var når
sånn sett når penger har utviklet seg, går vekk fra bytteøkonomien, sant? At du har et betalingsmiddel, du har noe du kan måle relativ verdi, sant? I stedet for en ren bytteøkonomi. I Norge så jo pengeenheten norske kroner. Da finnes de hovedsakelig tre former. Det kontanter, sentralbankreserver og bankinnskudd. Så det jo sånn at kontanter det på en måte det eneste betalingsmiddelet som tilgjengelig for publikum, som en fordring på Norges Bank eller staten. Sedler og mynt. Det et kreditrisikofritt betalingsalternativ. Det tvunget betalingsmiddel gitt sentralbankloven. Men sentralbankreserve også, som også en fordring på Norges Bank, en gjeldspost for Norges Bank, det noe som kanskje ikke alle har det samme forholdet til. Det ikke tilgjengelig for publikum, det kun tilgjengelig for banker. Det bankene sine innskott på konto i Norges Bank. Alle sentralbankreserver enda ved slutten av dagen på en konto i Norges Bank og en bank. Og dette det sentrale oppgjørsmiddelet i norske kroner. Alle transaksjoner mellom privatpersoner med ulike banker, det blir gjort opp på konto med sentralbankreserver i Norges Bank. Så en viktig funksjon gitt dagens da, pengesystem i Norge. Og til slutt så har du bankinnskudd, som kanskje det som de fleste egentlig har forhold til. Det de pengene du har på kortet ditt, de pengene du har på bankkontoen din. Men det jo ikke en fordring på staten. Staten står i og for seg ikke bak deg. Det en fordring på en privatbank. Så tenkte jeg litt, litt forenklet sagt da. Så lager jo vi penger med i Sogn. Vi har vel representanter fra andre banker i Sogn, men det jo, vi lager jo penger i Sogn. Lager norske kroner i Sogn. Det høres jo litt spesielt ut. Det ikke sånn at vi har en trykkemaskine på bakrommet der vi trykker opp falske sedler eller mynter. Nei, vi lager det gjennom vår virksomhet som bank, gjennom at vi har en bankkonsesjon. Vi kan ta imot innskott, vi kan gi kredit. Hvis du ser en bank sin balanse her, så ser du den voldsomt forenklet da. En aktiv eller eiendeler, og så har en passiv som det gjelder og egenkapital. Så vi tenker at vi skal lage noen penger, og så kommer en kunde inn i banken og skal ha et lån på 3 millioner. Får han da lånet? Og man gitt han kredit på 3 millioner. Hva gjør vi da med pengene til kunden? Jo, da godskriver vi kunden sin innskottskonto med tilsvarende beløp. Så får vi et nytt innskott på passiva siden på balansen. Bare gjennom denne enkle transaksjonen eller her, så har vi da skapt i dette eksempelet alt annet lik 3 millioner norske kroner. Nye penger. Det høres jo litt spesielt ut da. Men det er ikke så enkelt det da. Og hvis du ser på da samlet sett, så skal ikke jeg gå ord for altså på decimalen, disse tallene, men over 95% av norske kroner i dag det skapt og private banker. Det fordringer på private banker, det ikke fordringer på sentralbanken eller staten. Figuren her til høyre, den hentet fra et foredrag som Jon Nikolaisen, vicesentralbanksjefen, hadde i Vitenskapsakademiet for et par år siden. Han snakket om dette temaet, og som bra foredrag som kan anbefale alle å lese som er interessert i dette her. Da ser han jo at pengemengden, den hvite streken her oppe, den går jo rett i været, men sedler og mynt ligger jo nok så konstant. Nå vel ikke sentralbankreserver sånn sett inkludert i figuren her, tror jeg, men sånn sett så vel omfang og da kanskje på nivå med sedler og mynt. Det vel rundt 40 milliarder til går til sentralbankreserver. Sånn at det er åpenbart at bankene eller pengeskapende sektorer har skapt de fleste norske kronene som er her ute. Men samtidig så har kontant- og sentralbankreserver en voldsomt viktig rolle i vårt system. Kontanter som vi er inne på, det er kreditrisikofri betalingsmiddel som er tilgjengelig for publikum. Det er tvungent, sant? Krangler med om hva vi skal gjøre opp. Kommer du og sier at jeg vil gjøre opp i kontanter, så er det egentlig loven i hånd. Du har rett til å gjøre det, og loven. Mens da sentralbankreserver er jo da sentrale oppgjørsmidler og kronetransaksjoner i dag. Og dette her er jo et tillitsbasert system. Alt er basert på tillit. Før så var det
Altså, nå skal jeg konsentrere meg om de to kronevariantene som er tilgjengelige for publikum. Da. Vi snakker om sentralbankreserver, bankene sine innskudd i Norges Bank. De er jo noe som en ikke har noe forhold til selv. Men kontanter og bankinnskudd er jo noe som publikum har et forhold til. Før så var jo kontanter ofte knyttet til verdier når de knyttet et edelt metall, gull eller andre ting. Sant? Bretton Woods-systemet var vel det siste store regimen der som brøt sammen i 71, det var det fra 1944 til 1971. Og så fant amerikanerne ut at oi, vi har ikke nok gull i Fort Knox hvis alle utlendingene kommer og skal gjøre krav på gullet som vi har på en måte lovd at de har krav på. Så da brøt Bretton Woods-systemet sammen. Nå i Norge og de fleste andre land så er ikke pengene verdt annet enn verdien av seddelen i seg selv. Det er jo det er ikke mye kostet å produsere en 50-lapp eller en 10-pundseddel, men det ligger ingen andre verdier bak der, anten kjøpekraften som en garanterer gjennom pålydene på seddelen. Og Bank of England de har liksom vært sånn eksplisitt formulert på pundsedlene sine. Her 10-pundsedlen fra Bank of England. Der står det bare, I promise to pay the bearer on demand the sum of 10 pounds. Ja. Det var verdien av den seddelen. Sant? Så i dag så er på en måte pengeverdien, den er egentlig mer en tillit til at den bevarer kjøpekraften. Og den 10-pundseddelen får ha på en måte tilsvarende kjøpekraft i morgen som i dag, cirka. At du får kjøpt noe for denne her. Og det er jo den økonomiske politikken i en sånn utvidet forstand du egentlig skal ha tillit til. Og i dag så ligger jo da sentralbanken sant, i pengepolitikken sitt hovedmandat, det er jo lav og stabil inflasjon gjennom inflasjonsstyring, og det er jo ekstremt sentralt for verdien og penger. Sant? Hvis inflasjonen er voldsomt høy, så vil jo du få mye mindre kjøpekraft for pengene dine i morgen enn du har i dag. Så det man ofte har liksom, inflasjonsstyring hører en mye om, og så kan en prøve å hamre det ned på mange områder. Hva er egentlig meningen med dette her? Sant? Og her er i hvert fall en innfallsvinkel til det rasjonale bak det hele. For bankinnskudd, så gjelder det jo det samme sant, egentlig med du må jo ha en garanti for at kjøpekraften er noenlunde den samme. Sant? Du kan jo veksle i kroner i bankinnskudd til kroner i sedler eller mynt, hvis du vil. Så det henger sammen. Men i tillegg så vil det da som er sentralt for tilliten til bankinnskudd, der du har på bankkortet ditt, det er tillit til banksystemet. At du har tillit til at banken kan gi deg den kroner når du vil ta ut. Og hvis vi tar en sånn teoretisk vinkling på det, da, vi så på bankbalansen i sted, så ligger jo bankinnskuddet som en finansiering for bankene. Det er en gjeldspost. Der du egentlig har tillit til at verdien av banken sine egendeler er stor nok til å dekke det kravet du har på banken gjennom bankinnskuddet ditt. Så tilliten til kontopenger, egentlig tilliten til banksystemet. Og hvis vi skal se på banken sine egendeler, jo, da snakker du om boligpriser, du snakker om ja, alt mulig. Som ligger og påvirker verdien av en bank sin egen del. Det er på en måte det som står bak verdien av kontopenger. Og i tillegg så har vi selvsagt banker som noen av de mest gjennomregulerte institusjonene som er. Mye regulering, vi har innskottsgaranti og andre ting som gjør at det, eller så blant annet er begrunnet med at innskyterne skal ha denne tryggheten for pengene sine og verdiene. Så nå drodler jeg bare litt i vei om dagens greie. Jeg klarer ikke å holde meg helt, og så tenker jeg at det er mange andre som er mye bedre på dette enn meg, og som skal få besvare hvordan dette ser ut i fremtiden, den teknologiske utviklingen og andre ting. Og så er det ofte spørsmålet ofte formulert som ja, kontantene er det slutt på. Altså, skal du ha sedler eller mynt i fremtiden? Og så tenker jeg av og til så blir det formulert litt feil. Det er ikke nødvendigvis at det er sedler eller mynt som kanskje personlig fra Norges Bank også skal snakke om, men det er egenskapene ved da, de kan du på mange måter ikke bare forsvinne gitt dagens økonomiske system da. De egenskapene som kontanter for eksempel har, som har vært inn på kreditrisikofritt, tvungen betalingsmiddel, beredskapssituasjon og andre ting, det må du kanskje bevare, men det er ikke sikkert det framstår som kontanter som du har i lommeboken i, og det får vi sikkert høre mer om. Men så har jo i tillegg historien visste at det pengebegrepet og pengesystemet det er kontinuerlig forandring. Jeg sa til Svein at det var sånn fint å se at det er noen fra samfunnsfag som skulle innlede her og åpne dette her. Ja. For
økonomi, det er samfunnsvitenskap, det er ikke naturvitenskap. Det, vårt system ser vi på som en sannhet. Den har jo bare utviklet seg gjennom ting som har feilet opp gjennom året, sant? Så krasjet det systemet, så begynte vi med noe nytt. Sant? Det er ingen evige sannhet det her. Hadde vi startet på nytt og skulle lage et pengesystem i dag, så hadde det kanskje sett helt annerledes ut. Sant? Så jeg tenker det var sånn spennende gitt all utvikling som er på området, at det, hvis det er noe historien har vist oss, så er det at dette her ikke er hogget i stein. Så da vil jeg bare si lykke til med seminaret. Takk til Gjermund Molland fra Sogn Sparebank. Takk til Sogn Sparebank også som har støttet seminaret. Det gjorde de også i fjor. Da stilte vi spørsmålet, hva er penger? Og den naturlige oppfølgingen er jo da, hvem skal lage dem? Jeg heter Svein Ølnes, underviser i kurset Bitcoin, blockchain-teknologi og den digitale økonomien på Høgskolen på Vestlandet for andre år nå. Og så en del av kurset som vi lagt opp til seminar, oppe for alle, vi hadde det i fjor, og vi har dette i år, litt færre i år. Om det er litt vanskeligere tema, det vet jeg ikke. Det burde være like aktuelt, men jeg rekner med at de som er, det er jo blant de skarpeste, så da, det er jo i seminartradisjon, sant? At det er en akademisk gruppe, og vi prøver å finne svar gjennom diskusjoner, kommer frem til å bli litt mer opplyste. Så det er i seminaret sin gode ånd. Gjermund hadde en fin overgang til neste foredragsholder, så er Peder Østby fra Norges Bank. Peder, han er spesialrådgiver i Norges Bank, og han, så vidt jeg vet, jeg kan sikkert si mer om selv, han er med i arbeidsgruppa. Jeg arbeider i alle fall med spørsmålet digitale sentralbankpenger. Og det arbeidet har så langt resultert i to rapporter, kanskje mer også, men i alle fall to rapporter. En i fjor, en som kom i sommer. Interessant lesing, som sikkert får høre mer om nå. Vær så god. Sånn. Ja, det var jeg. Hører jeg meg selv. Ja, takk for at jeg fikk lov å komme hit og snakke om dette spennende prosjektet som vi driver med i Norges Bank om digitale sentralbankpenger. Kan jo bare si det blir nok litt overlapp her i dag da, med litt hva penger er og sånne ting. Men det, da blir det invitert seg, så det er kanskje bra. Jeg kom til Norges Bank for cirka 3 år siden, hadde ikke jobbet så veldig mye med penger og finans før det, og syntes jo dette her med penger var rare greier. Hvorfor funker det i det hele tatt? Og det skal vi jo høre mer om i dag. Nå får vi se hva jeg skal snakke om. Da tenkte jeg først å si litt om sentralbanken, penger og betalingssystemet. Så da blir det litt overlapp, og så kommer jeg til å gå inn på, hvis vi skal ha digitale sentralbankpenger, hvordan skal i så fall de utformes? Hvordan kan digitale sentralbankpenger se ut? Og ikke minst, hva er digitale sentralbankpenger? Så vi kan jo begynne litt med sentralbankens rolle. Jeg er jo jurist, jeg liker å begynne med en lov, det er liksom der alt starter. Og hva sentralbankens rolle er, det står ganske klart i loven. Nå får vi en ny sentralbanklov fra 1. januar. Vi har tatt sitatene fra den som kommer. Og hva er det egentlig vi skal gjøre i sentralbanken? Jo, formålet vårt det er jo å
opprettholde en stabil pengeverdi, og vi skal fremme stabilitet i det finansielle systemet, og vi skal bidra til et effektivt og sikkert betalingssystem. I tillegg så skal vi bidra til høy og stabil produksjon og sysselsetting. Og penger jo viktig også for det. Gjennom å sette renter og så videre, så kan jo sentralbanken påvirke aktiviteten i økonomien og passe på at, eller å bidra til at man får produksjonen gående stabilt og på høyt nivå. Og når det gjelder dette her med stabilt pengeverdi, så opererer jo vi med et inflasjonsmål, som da at det over tid skal prisstigningen være omtrent 2%. Det inflasjonsmålet. Hva egentlig oppgavene til sentralbanken? Hvordan det vi kan oppfylle det målet som vi skal ha, eller det formålet vi driver etter? Og da har jeg tatt ut uthevet de som mest relevante for dagens presentasjon. Ja, hva skal vi gjøre i Norges Bank? Jo, vi skal utstede pengesedler og mynter. Det gjør vi. Vi skal legge til rette for det sentrale oppgjørssystemet, som det nettopp ble snakket om her. Altså, vi, bankene gjør jo opp seg imellom i Norges Bank. Vi overvåker betalingssystemet. Vi har en rolle å bidra til at det sikkert og effektivt. Vi har visse internasjonale standarder vi bruker til å vurdere om betalingssystemet tilfredsstiller de kriteriene. Og det som en viktig oppgave for Norges Bank, det jo å ta imot innskudd og yte kredit til banker og noen andre foretak i finansiell sektor. Det jo der på en måte kjernen til pengepolitikken ligger, for der setter man jo renter på disse kontoene da, som banker har i sentralbanken. Det står ikke noe om digitale sentralbankpenger her. Så hvor passer det inn? Jo, det kan passe inn i nummer 6 der, altså paragraf 1-3 nummer 6. Norges Bank kan ellers sette i verk tiltak som vanlig eller naturlig for en sentralbank, og man kunne tenke seg at digitale sentralbankpenger var et sånt naturlig tiltak. Men alt i alt, hvis vi skal utstede digitale sentralbankpenger, så må nok det ha politisk backing og godkjenning, så det må nok gjennom en politisk prosess. Det ble så vidt i det lovutvalget som lå til grunn for denne nye sentralbankloven, så ble digitale sentralbankpenger så vidt diskutert, men det ble ikke tatt høyde for det i den loven. Det får man heller da komme tilbake til når man skal ha det. Og så det litt usikkert, litt avhengig av utforming, om man trenger lovendring eller ikke for å innføre digitale sentralbankpenger. I tillegg til disse oppgavene etter sentralbankloven, så driver Norges Bank tilsyn med interbanksystemer, altså de systemene for oppgjør mellom banker, etter betalingssystemloven. Så kan vi gå litt over på dette her med penger, det har vi jo snakket om allerede, og det kommer sikkert tilbake i forskjellige vinklinger og fasetter. Det Jon Nikolaisen sa i den talen det ble snakket om her i stad, det jo hva penger, og det det vi betaler med, enkelt og greit. Det vi betaler med, det kan vi si penger. Så har sentralbankene, basert på økonomisk teori, gjerne noen krav til penger. Hva det egentlig som kjennetegner, og hva det som må tilfredsstilles for at noe skal være penger? Jo, det må være en måleenhet, sånn at man kan måle de relative prisene på varer og tjenester, sånn at man ikke må ha et bytteforhold mellom hver enkel kombinasjon av varer og tjenester. Så det et betalingsmiddel som går ut på at vi kan bruke det til å betale med. Og det skal også ha en funksjon som verdioppbevaring, og det ligger det til at pris, eller, altså, pengeverdien kan ikke være for volatil, fordi man skal kunne inngå kontrakter og så videre, altså, som gjør at man kan sette priser, og da kan ikke prisen være for volatil. Altså, det har vært vanskelig å sette en pris for en vare levert i fremtiden, hvis prisen var veldig volatil. Nå har man jo andre muligheter for verdioppbevaring, sånn at den verdioppbevaringen som ligger i penger, den ligger jo da i at den skal være sikker.
og at den da noenlunde stabil på sånn på lang sikt og kort sikt. Så det i både økonomisk og juridisk teori mange teorier og synspunkter på hva penger egentlig er. Noen, særlig jurister, opptatt av at penger det en offentlig rettslig konstruksjon. Hva innebærer egentlig det? Jo, det egentlig noe staten bestemmer, det det staten utsteder sin gjeld i, og som brukes til å betale skatt med. Så det egentlig noe staten kontrollerer, og det en statlig institusjon. Penger og staten liksom går ett i ett. Så det gjerne økonomer som snakker om at penger egentlig bare noe som oppstår spontant. Så det noen som har forsket på det og sett om det har oppstått spontant noen steder. Og det har man funnet ut, men i økonomien så snakker man gjerne om at penger en numerær, altså at det liksom det man bruker i økonomiske modeller og så videre, som penger. Og det kan være hva som helst, bare man kan bruke det da som en sånn, bare man kan bruke det som penger og betalingsmiddel. Så det mange som mener at penger det egentlig transformert gjeld, og det passer ganske godt for dagens pengesystem og betalingssystem ved at pengene da utsatt av bankene gjennom kredit. Sånn at det egentlig dreier seg om hvem som skylder hva. Så det andre igjen som opptatt av at penger informasjonsinsensitive aktiva. Og hva innebærer egentlig det? Jo, det innebærer at hvis noe skal fungere som penger, så kan ikke den som betaler og den som mottaker ha forskjellig informasjon om hva verdien av det betalingsmiddelet sånn at det må være et eller annet som ligger i det, som gjør at alle har omtrent samme informasjon om verdien. Og sånn sett så fungerer jo da pengene utsett av sentralbanken bra med et transparent inflasjonsmål og underlagt av offentlig styring og har et demokratisk grunnlag. Og så kan man også si at penger hukommelse. Det liksom en slags erstatning for et register for hvem som skylder hvem hva i samfunnet. Og hva med betalingssystemet? Hva nå det? Og betalingssystemet, det ganske viktig, for hvis man ikke har et betalingssystem rundt de pengene man bruker, så har jo ikke pengene noe særlig verdi, bokstavelig talt. Det må ligge et betalingssystem rundt. Og som man forstår betalingssystemer etter sentralbankloven, så sier man gjerne at det alle måter, ordninger og innretninger som kan benyttes til å utføre eller formidle betalinger. At et betalingssystem, det kan for eksempel være bankenes kontoløsning, hvor man oppgjør i sentralbanken, hvor man da gjør opp via, hvor man da overfører penger fra konto til konto gjennom et oppgjør i sentralbanken. Etter betalingssystemloven så det en litt mer presis definisjon, for det jo et regelverk som grunnlag for tilsyn og regulering og konsesjoner og så videre. Så der har man en mer presis beskrivelse på hva et betalingssystem er. Og som Norges Bank, når vi da overvåker betalingssystemet og fører tilsyn med interbanksystemer, så har vi noen kriterier, hvilke krav stiller vi egentlig til et effektivt betalingssystem. Når vi skal fremme et sikkert og effektivt betalingssystem, hva ligger det i det? Jo, det ligger jo i at det skal være raskt, oppgjøret skal skje raskt. Når betaler har betalt, så skal mottaker få pengene rimelig raskt. Det skal være sikkert. Det skal være ganske sikkert at mottakeren får pengene, og det skal være ganske sikkert mot cyberhendelser og andre hendelser. Og så skal det helst være kostnadseffektivt og billig for forbrukerne. Altså hvis det hadde vært dyrt å gjennomføre betaling, så ville jo det vært en barriere for mange hensiktsmessige transaksjoner. Og så skal det være i samsvar med brukernes behov. Hva legger de det? Jo, det innebærer jo at man må følge utvikling og være i samsvar med det brukerne ønsker og forventer for å kunne gjennomføre en betaling. Sånn, nå har vi liksom vært gjennom grunnlaget her, så kan vi jo se på hvilke pengealternativer som egentlig tilgjengelige for allmennheten. Så kan vi jo se om de digitale eller ikke.
Og da har vi jo kontanter, de ikke digitale. Som det ble sagt her, så utgjør de en liten del av pengemengden, og pengemengden M1 forstår vi, kan man enkelt si at det liksom de pengene man bruker til å betale med, altså som sluttbrukerne bruker til å betale med, da utgjør kontantene cirka 2,5%. Det jo veldig lite, men se på den andelen gir litt skjevt bilde. Det går jo an å si at andelen betalinger som skjer med kontanter litt større. Cirka 10% av alle betalinger som gjøres av forbrukere gjøres med kontanter. Og det som kjennetegner da disse kontantene, det jo at de utstedt av Norges Bank. De en fordring på Norges Bank, og så kan man også betale direkte med dem. Så det både et betalingsmiddel og en betalingsinstrument. Og i disse tider så kan man jo kanskje si at det også ganske robust for kvanteteknologi, som mange snakker om dagen. Så har vi kontopengene, som da de pengene publikum har på konto i private banker. Det utgjør da cirka 97%, 97,5%. Det jo da alt det som ikke kontanter, gitt at M1 da omfatter stort sett de to. Hvordan utstedes de? Jo, de utstedes når en privat bank gir lån. Da får man penger inn på konto, og pengene skapt. Og de da en fordring på den banken der kunden har konto. Og hva bruker man egentlig til å betale med? Jo, da har man kort, typisk, betalingskort. De fleste her har sikkert det enda. Og så kan man gjøre det med giro, det vil si en nettbetaling. Og så kan man bruke ulike betalingsapplikasjoner som Vipps og så videre. Så har vi noe som også sikkert mange kjenner til, e-penger. Det da en fordring på et e-pengeforetak, typisk PayPal. Hvor man kan ha noe, det da egne lukkede betalingssystemer. Og det da utstedt av det e-pengeforetaket og en fordring på e-pengeforetaket. Og man bruker gjerne betalingsapplikasjoner. Sikkert mange som har brukt PayPal. Så det siste som nå foreløpig står i parentes, fordi mange sentralbanker mener jo at kryptovalutaer i dag ikke tilfredsstiller kriteriene til penger. De da også digitale. De inngår ikke i da M1, så vi har ikke noe mål på hvor stor del det av pengemengden. Og de utstedes på forskjellige måter. Det kan være gjennom salg. Mange har sikkert hørt om noe som har dere driver med blokkjedeteknologi, sånne ICO-er, hvor de kan utstedes. I mange kryptovalutaer så utstedes de jo nye når man validerer transaksjoner, sånn såkalt mining. Er det en fordring på noen? Nei, normalt ikke. Noen av disse nye stablecoinene som har kommet, de har jo en slags reserve. De er sikret på den måten at utsteder har en slags reserve som backer da denne stablecoinen. Men det betyr ikke at den kunden nødvendigvis har en fordring på det på den utstederen. Man må bare ha tillit til at de som driver den stablecoinen faktisk forvalter den reserven eller de midlene de har, sånn at den stabil. Eller det kan være desentralisert, sånn at dette her skjer rent algoritmisk. Og man bruker da gjerne betalingsapplikasjoner. Og så da i tillegg til alle disse pengene som allmennheten har tilgjengelig, så har jo da banker og enkelte andre finansinstitusjoner konto i Norges Bank, som sagt, som brukes for å oppgjøre seg imellom. For da hvis jeg skal betale til en person som har kunde i en annen bank, så vil ikke den andre banken nødvendigvis godta eller ha lov til å godta en fordring på den banken jeg har som oppgjør, sånn at det må gjøres opp i sentralbankpenger i Norges Bank. Men så jo ting i ferd med å skje, som jeg kommer tilbake til. Nå så jeg denne var først, fordi vi har BIS har laget en sånn rapport om digitale sentralbankpenger, som jeg anbefaler alle å lese. Og der har de laget, eller de har egentlig tatt fra noen andre, noe som de kaller the money flower, pengeblomsten, hvor man på en måte hvor man kan skille mellom ulike typer penger, basert på
for noen forskjellige egenskaper. Og det vil jo være noen er tilgjengelig for allmennheten. Det vil jo typisk da være bankkontopenger og kontanter. Noen er digitale, og så er det noen som er digital og ikke allment tilgjengelig, sånn som da konto i Norges Bank. Og så er det noen som er utstedt av sentralbanker, og noen som ikke er det. Og så er det noen som er tokenbaserte. Man kunne jo egentlig, dette her er bare noen utvalgte, kanskje sentrale egenskaper for å avgrense ulike typer penger. Men man kunne sikkert laget masse sånne sirkler med mange ulike egenskaper. Men det er altså en måte å kategorisere det på. Og da vil jo i denne figuren her, da, i den pekeren, så vil jo da digitale sentralbankpenger ligge i midten her, ved at de er allment tilgjengelige, de er digitale, en fordring for sentralbanken, og kanskje også være tokenbaserte. Og så, litt sånn ting som i ferd med å skje. Altså, ting skjer jo veldig fort her. Mange har fått med seg den utviklingen som skjer. Hva er det egentlig som skjer med penger- og betalingssystemet fremover? Og da kan vi jo spørre oss om det som egentlig skjer er en endring i pengesystemets arkitektur. Altså, skal hele arkitekturen, hele grunnlaget for pengesystemet endres? Eller er det bare teknologien på toppen? Og da er det mange parallelle utviklinger. Mye går på forbedringer i den teknologien på toppen, hvis man skal kalle det det. Man har da, det er rom for mange forbedringer i betalingssystemer som er basert på kontopenger. Det som Norges Bank har vært opptatt av det siste, det er jo dette med realtidsbetalinger. Fortsatt er det sånn at det kan gå en dag eller to før den som mottar en betaling faktisk får oppgjør. Og det er ikke bra nok. Så nå er det på gang en utvikling med løsninger, og noe er på plass allerede. For eksempel når man betaler med VIPS, så kan man bruke en underliggende infrastruktur som mottaker får konto, får mottaker får pengene på sin konto med en gang tilgjengelig. Så er det et annet sårt punkt for det tradisjonelle systemet, og det er jo grensekryssende betalinger. Det kan ta fort ta lang tid, gå gjennom mange ledd og være dyrt. Så der er det mange som da jobber på spreng for å få de bedre, sånn at ikke det skal verken være så dyrt eller gå så tregt. Så det er forbedringer i det eksisterende systemet. Så ser vi at det er mye nytt som skjer. Vi ser jo at har jo sett at det har kommet private penger, ulike former, kryptovalutaer, stablecoins, som kanskje er med på å drive all den andre utviklingen også. Man ser at nå er det rom for forbedring. I noen av disse er sånne store teknologiselskaper involvert. De fleste har vel lest om Libra og utviklingen der. Men BigTech er også involvert i betalingssystemet på mange andre måter. De har sånne betalingsapper, Google Pay, Apple Pay og så videre. Og så er de i økende grad involvert i betalingssystemet som infrastrukturleverandører, altså skytjenester og så videre. Så det er en utvikling. Og så er det en tredje utvikling som kanskje kan prege penge- og betalingssystemet fremover, og det er digitale sentralbankpenger, som jeg skal snakke mer om. Og det spørsmålet vi som må stille oss da, som en sentralbank, det er jo hva bør egentlig fremtidens penge- og betalingssystem være? Hvordan skal dette reguleres, og hvordan skal være sentralbankenes rolle oppe i alt dette? Hvor passer sentralbankene inn? Og nå, hvis jeg hadde hatt god tid, så hadde jeg hatt mange slides imellom, men nå får vi gå rett på digitale sentralbankpenger. Så utformingen av disse, hvordan kan utformingen av eventuelle digitale sentralbankpenger se ut? Det står eventuelt her, for ingenting er bestemt. Det er jo sentralbankledelsen og kanskje til syvende og sist politikerne som skal avgjøre om vi skal ha dette, så foreløpig så driver vi med utredning. Ja. Og hva legger egentlig vi i Norges Bank i digitale sentralbankpenger? For det er litt, hvis vi tenker litt tilbake på den pengeblomsten, så er det jo ulike varianter av digitale sentralbankpenger, men vi, når vi har utredet digitale sentralbankpenger,
Så har vi tenkt på at det skal være en fordring på Norges Bank i elektronisk form, som tilgjengelig for allmennheten. Det vil si at man kan ha at den enkelte gjennom en digital løsning har en fordring direkte på Norges Bank på samme måte som kontanter. Og det som viktig her jo at det tilgjengelig for allmennheten, fordi banker og noen andre foretak i finansiell sektor, de har jo allerede slik elektronisk tilgang i dag. Men når man leser om digitale sentralbankpenger, så det ikke alle som ligger akkurat den forståelsen der til grunn, og som bruker det begrepet. Noen sentralbanker har testet og vurdert det som man noen kaller wholesale CBDC, eller wholesale DSP, og det innebærer ganske forenklet, i stedet for at da finansinstitusjoner har konto i Norges Bank, at man på en måte tokenifiserer de kontoene, at man har en token som da finansinstitusjoner eksklusivt kan bruke for oppgjør seg imellom, i stedet for å bruke en konto i sentralbanken. Og noen fordeler med det kan jo være at man kan legge på såkalte smartkontrakter, sånn at man kan gjøre direkte oppgjør, for eksempel når det dreier seg om handel med verdipapirer. Så man kan løse noen problemer som man har i dag, som gjør at dette går ganske tregt. Men altså, når vi vurderer det, så tenker vi på den kunderettede delen og tilgang for publikum. Og det jo sånn at mange land nå vurderer digitale sentralbankpenger. Det prosjekter i veldig mange land. Sveriges Riksbank, de skal etter planen lansere en pilot i 2020, hvor de er nå i forhandlinger med noen leverandører. Og planen at de skal teste det ut og teste visse egenskaper, visse bruksområder da, i denne piloten, som skal gå en stund og kan forlenges. Så kan det eventuelt da innføres på sikt. Enkelte mindre økonomier, som øyer i Karibien og så videre, de har allerede lansert piloter. Og der kan man løse et kontantproblem. For eksempel er det noen av disse øyene, altså disse landene består av veldig mange øyer, så skal de da frakte kontanter mellom disse øyene. Og der er det pirater som kan ta disse kontantene, så de har liksom en sterkt insentiv til å innføre disse digitale sentralbankpenger. Så en av mulige motivasjonene. Den kinesiske sentralbanken skal ifølge medier lansere digitale sentralbankpenger snart. Vi har lest mye om det i medier og så videre, men den kinesiske sentralbanken holder kortene tett til brystet, så det veldig mye sånn lite informasjon som kommer direkte fra den kinesiske sentralbanken, men da ifølge medier og andre myndighetspersoner så skal dette her komme ganske langt, og det da spekulert og skrevet litt i media om hvilke type egenskaper disse skal ha. Det som virker ganske klart at de skal være basert på en token på en måte, og at det skal være en offline løsning, og at noen sier at det skal være muligheter for anonyme betalinger, mens andre sier at noe av formålet er å overvåke, så det vet vi ikke, det får vi se. Så tilbake til vårt prosjekt. I Norges Bank så har vi en intern arbeidsgruppe som startet opp i 2016. Vi begynte i 2016 med det som vi kaller internt for fase 1, der vi på en måte hadde en sånn high-level undersøkelse av digitale sentralbankpenger, hvor vi så litt på hva er egentlig dette, og hvilke type teknologier finnes. Og det resulterte i da dette Memo 1-2018, som var den første rapporten vi hadde om digitale sentralbankpenger. Andre rapporten kom i 2019, og den var et resultat av fase 2, som pågikk i 2018, hvor vi hadde en mer sånn top-down-tilnærming. Vi prøvde å liksom se hva er det egentlig vi vil ha med digitale sentralbankpenger, hvilke egenskaper må digitale sentralbankpenger ha, og hvilke muligheter finnes, hvilke teknologiske alternativer er tilgjengelige.
Og så det som vi i nå, det fase 3, som skal gå til 2021. Og den skal jeg snakke mest, eller det den jeg skal snakke om nå fremover, hvor vi har en som vi kan kalle en sånn bottom-up-tilnærming, hvor vi tenker at vi har visse typer teknologier som vi har valgt ut å se nærmere på, og så skal vi gå nærmere inn og undersøke denne teknologien, og se om de kan oppfylle de egenskapene som vi mener digitale sentralbankpenger må ha, og bør ha. Så kan vi gå litt på hvorfor mange sentralbanker vurderer digitale sentralbankpenger. Vi har jo snakket litt om det før, det skjer mye i betalingssystemet. Er dette noe vi trenger for et effektivt penge- og betalingssystem i fremtiden, og for å skape tillit og opprettholde tilliten til pengevesenet? Og dette her egentlig, selv om mange tror det, så ikke dette her noen ny debatt. Det har pågått i mange runder. Faktisk har enkelte sentralbanker tilbudt konto til allmennheten tidligere. Det har også Norges Bank. Da Norges Bank startet på 1800-tallet, så kunne hver og en ha konto i Norges Bank. Da internett vokste fram på 90-tallet, for alvor for allmennheten, så var det også en del debatt rundt dette med krypto-cash, som de kalte det, nett-cash. Ulike varianter av e-penger, og det var da også en vurdering om dette her var noe sentralbankene skulle tilby. Men det sånn at dette her vil jo være ganske destruktivt. Det vil påvirke, kan påvirke arbeidsdelingen mellom offentlig og privat sektor, sånn at det har liksom ikke blitt noe av. Så hvorfor kommer dette her opp igjen nå? Hvorfor driver man og diskuterer dette nå? Og motivasjonen varierer litt mellom land. Mange land, sånn som Norge og Sverige, ser jo at kontantene i ferd med å, om ikke forsvinne, så blir de i hvert fall i mye mindre grad brukt. Og da må vi jo spørre oss om kontantene har visse type egenskaper som bør opprettholdes. Det liksom visse ting med kontanter som vi vil ha i samfunnet. Det bare det at det fysisk og tungvint å håndtere og dyre og så videre som gjør at de forsvinner. Men det kan jo hende at fellesskapet, selv om hver og en av oss ikke tar oss brye med å oppbevare kontanter og bruke dem, så har det en slags verdi for fellesskapet som vi må opprettholde. Og da har vi gjerne tre ting. Det jo at de jo da de representerer jo da tilgang til et kredittrisikofritt alternativ, eller altså noe som et fordring på det offentlige. Altså man har et offentlig pengealternativ. Så man ikke bundet eller støkt til å ha penger som en fordring på noen private aktører. Det har også en viktig beredskapsrolle, kontantene. Hvis banksystemene ikke virker, hvis internett nede eller telekommunikasjonen nede, så fungerer kontantene som et beredskapsalternativ. Og de kan også til en viss grad representere konkurranse mot bankene og andre private løsninger. For enkelte land som vurderer digitale sentralbankpenger, så dette her med finansiell inkludering viktig. Man kan bruke sentralbankpenger til å inkludere flere i det finansielle systemet. I mange land så det flere som har mobiltelefon enn bankkonto. Og da da denne teknologien en mulighet for å sørge for at flere kan ta del i da den finansielle verden. Noen har påpekt pengepolitikk som en viktig grunn til å innføre digitale sentralbankpenger. Mange sentralbanker har jo lave renter, og man kan spørre hvilke virkemiddel har man i økonomien for å øke produksjon og sysselsetting hvis da det skjer en ny krise. Hvis rentene allerede så lave som de er det noen som tenker seg at hvis man liksom kvitter seg med kontantene og innfører digitale sentralbankpenger, så det en økt mulighet for å kunne ha negative renter. For noen mener at det at man har mulighet til å holde kontanter gir en slags nedre grensen på hva rentene kan være, fordi at hvis man får for lav rente i banken eller den negativ, så vil man oppbevare kontanter i stedet. Noen tenker på at digitale sentralbankpenger kan være en plattform for innovasjon. Det kan være en sånn infrastruktur som man kan bygge tjenester på toppen av.
Noen tenker seg at konkurranse fra nye pengealternativer kan være en grunn til at man må få dette her på plass. Blant annet da Libra ble annonsert, så var det mange som mente at nå må sentralbankene og skynde seg eller aktivere arbeidet for å sikre et offentlig alternativ og bevare da den suverene kontrollen over pengene og pengepolitikken. Og så er det teknologiske endringer. Det er mange skjedd mye teknologisk som tilsier at kanskje det er enklere for sentralbanken å tilby et digitalt alternativ. Hvis man tenker seg at alle skulle ha konto i sentralbanken, så ville det være veldig, veldig kostnadskrevende og veldig komplisert teknologisk for sentralbanker for noen år siden. Nå er ikke det den samme barrieren. Pluss at man har nye type teknologier som blokkjedeteknologi eller lignende, som kanskje tilsier at det er en lavere barriere for å introdusere digitale sentralbankpenger. Det er ikke alle disse formålene som har vært like viktige for arbeidsgruppen i Norges Bank. Det vi har sett på som de kanskje viktigste begrunnelsene for å innføre det, det er at det kan være et behov for digitale sentralbankpenger for å fremme konkurranse, for å bevare konkurransesituasjonen og hindre for at private aktører får monopolmakt. Det kan være viktig ut fra beredskapshensyn, at man har et alternativ som er uavhengig av bankenes løsning. Og så har vi også i denne rapporten, fase 2, pekt på dette her med føre-var-prinsippet. Som sagt, så skjer det veldig mye. Det kan skje en uønsket utvikling av strukturen i betalingssystemet, som gjør at man bør være føre-var og innføre digitale sentralbankpenger. Og noe av denne utviklingen kan jo innebære at man får redusert nasjonal styring og kontroll med både pengene og betalingssystemet, sånn at digitale sentralbankpengene kan være en måte å reparere det på. Men så er det noen sånne ting som ikke er så ønskelig med disse digitale sentralbankpengene. Vi ønsker ikke at disse skal endre på private aktørers rolle i kreditformidlingen. Det er ikke meningen at sentralbanken skal begynne å tilby lån til publikum, og det er heller ikke ønskelig at at bankenes fundingkostnader skal øke ved at man holder sentralbankpenger i stedet for å ha konto i banken. Så det må man prøve å hindre når man da skal utforme disse. Og så må det utformes slik at man ikke skal forsterke effekten av finansielle ubalanser. Det vil si at det må være noen friksjoner, for det som da noen er redd for, det er jo at hvis man begynner å bli usikker for bankpengene, så vil man forte seg ta ut alle bankpengene og sette de i digitale sentralbankpenger i stedet. Og det er egentlig enklere enn å veksle om til kontanter, sånn at sånne finansielle ubalanser kan bli forsterket av at man har dette tilgjengelig. Så det må vi prøve å unngå. Så det, nå begynner vel tiden nå, vet ikke. Se. Det er noe av de egenskapene vi har utpekt, det er som vi mener digitale sentralbankpenger her, da har vi skilt i noen som er helt nødvendige og noen som vi mener ønskelige. Det som er, liksom ligger i designet, det er at det må være en fordring på Norges Bank, det er hele poenget. Vi må ha par verdi mot bankpenger og kontanter, vi kan ikke ha noen digitale sentralbankpenger som lever sitt eget liv med sin egen kurs, og så er det jo, skal det jo da være kunderettet. Det vil si at når vi utformer dem, så er fokuset på sluttbrukere, ikke på oppgjør mellom finansinstitusjoner, selv om digitale sentralbankpenger kan brukes i det også. Det må være tilstrekkelig friksjon mot bankpenger, nettopp som man skal hindre den type run som jeg snakket om, at man ikke skal veldig enkelt kunne ta ut alle kontopengene sine og sette dem i digitale sentralbankpenger, fordi det kan gi finansielle utbalanser. Det må være kontrollert av Norges Bank, og det må kunne fungere som det vi kaller tvungent betalingsmiddel. Jeg har ikke tid til å gå inn på detaljene i det, men det er noen rettsregler rundt hva som er tvungent betalingsmiddel, og hvilke krav som stilles til et tvungent betalingsmiddel. Tvungent betalingsmiddel betyr jo at det er slags default. Hvis man ikke har avtalt oppgjørsmåte på forhånd, så er det kontanter eller tvungent betalingsmiddel som er defaulten. Det må være i samsvar med EØS-avtalen.
Vi kan ikke satse på at vi klarer å endre på den, selv om vi kanskje kan endre på nasjonalt regelverk. Så det må være samsvar med alle EØS-rettslige forpliktelser, sånn som GDPR og så videre. Betalingene må være middelbare og endelige. De må være i samsvar med god IT-arkitekturprinsipper. DeFi har jo gitt ut noen sånne prinsipper for god IT-arkitektur, så det kan jo være et godt utgangspunkt. Det innebærer kravene til god IT-arkitektur, innebærer blant annet at det må være brukervennlig, skalerbart, tilgjengelig for enhver og så videre. Så har vi som krav at det skal være teknisk uavhengig av bankløsningene. Vi klarer kanskje ikke å få det helt uavhengig av tele- og internettinfrastrukturen. Og så det som er viktig for Norges Bank, for vi ønsker jo ikke å ha denne, vi har ikke rigget til å ha denne direkte kundekontakten med alle innbyggerne. Det ønsker vi skal utføres av tredjeparter. Det samme med sånne kontrollrutiner som kjenn din kunde, antihvitvaskingsregelverk og så videre. Så vi tenker oss at i likhet med i dag, så utføres det av tredjepartsaktører. Så har vi en del ønskelige egenskaper. Vi ønsker jo at vi skal kunne få ønsket grad av personvern, ikke bare at det skal være i samsvar med regelverket, men at vi faktisk kan fintilpasse personvernet og eventuelt anonymitetsegenskaper. Så det er i samsvar med det brukerne ønsker, og på et passende nivå. Vi ønsker også at det skal være mulig for offline betalinger, det vil si at det skal fungere selv om teleinfrastrukturen er nede. Det er også hensiktsmessig hvis de kan fungere som en plattform for tredjepartstilbydere, altså at ulike aktører kan innovere og tilby tjenester på toppen av dette systemet. Så er det også en fordel om det kan være et verktøy i pengepolitikken, og det kan være et verktøy på flere måter. Det trenger ikke nødvendigvis være det jeg snakket om, at man kan sette negative renter eller sette renter, men det kan også være hensiktsmessig i den forstand at det kan gi Norges Bank nyttig aggregert informasjon samtid, som gjør at man kan ha mer treffsikre, raskere og bedre tiltak fra sentralbanken. Så ønsker vi at det skal være DLT-kompatibelt. Jeg skal komme tilbake til nærmere hva det er, men det kan være at det er basert på desentralisert teknologi, eller at det er kompatibelt med andre desentraliserte systemer. Og så tenker vi at det må være en viss bruk, hvis det skal fungere, hvis det skal virke disiplinere i konkurransen, og det skal fungere i en beredskapssituasjon, så må det jo være noe bruk. Det er jo det som på en måte er faren med kontanter nå, det er at det er så lav bruk, så hvis du har en nødsituasjon eller beredskapssituasjon, så har ikke publikum kontanter tilgjengelig, så man får ikke brukt det i en nødsituasjon. Så det vil jo være bra om disse digitale sentralbankpengene på et eller annet område i hvert fall var en attraktiv nisjeløsning som sikret en viss utbredelse, så det også kunne fungere i en beredskapssituasjon da. De løsningene vi vurderte i Norges Banks arbeidsgruppe, det var det vi kalte åpen kontoløsning, som vi kan kalle bankkontoløsningen. Det innebærer at man rett og slett får en konto i Norges Bank som er fullstendig interoperabel med bankenes systemer, som man kan betale direkte til en som er kunde i en privat bank. Vi har det vi kalte lukket kontoløsning, som også kan kalles e-pengeløsningen, det vil si at det er et kontosystem, men det er lukket. Det vil si at både betaler og mottaker må ha konto i dette systemet for å bruke det. Så vurderte vi registerbasert tokenløsning, som for å få det riktige, som henger det på riktig gang, kan kalle kryptovalutaløsningen. Det innebærer at man bruker mange av den samme superteknologi som brukes i kryptovalutaer. Og at det da, kanskje først og fremst, at det er en tokenløsning som gjør at man ikke trenger å knytte disse pengene til en identitet, men at man validerer gjennom et register hvor det er ektheten av registret eller den token som er viktig, og at man ikke hvem som betaler. Og så finnes det også en mulighet teknologisk at man kan ha disse lagret på fysisk enhet, for eksempel et kort eller en mobiltelefon, men da er man avhengig av hardware for at dette skal være sikkert. De løsningene vi endte opp med å jobbe videre med å validere nå i fase 3, det er det vi kaller registerbasert tokenløsning, det er da denne kryptovalutaløsningen, og en annen løsning som da er lukket kontoløsning, altså denne e-pengeløsningen kombinert med lokal lagring. Og det er noen fordeler og noen ulemper med begge to.
Det som kanskje er mest fordel med denne registerbaserte tokenløsningen er at den er robust for fremtiden. Og så bare kort da om DLT. DLT kan være aktuelt på forskjellige måter. Man kunne tenke seg at sentralbanken hadde et sentralt register, men at man brukte noe av teknologien som brukes i blokkjedeteknologi, for eksempel at man kan bruke kryptografibasert disponering, ha smartkontrakter og så videre. Man kunne tenke seg at det var et potensielt eller latent DLT, hvor man kunne tenke seg at man i hvert fall på sikt kunne tenke seg at noen kunne få operative roller i dette systemet. Da ville det antageligvis måtte være en sånn lukket, desentralisert løsning. Eller at man da har et register som gjør at man kan, som er kompatibelt med andre DLT-registre, sånn at man kan på en måte sette digitale sentralbanker penger sikkert i et system, ikke ha noe kreditrisiko på den som er i systemet, og at disse sentralbankpengene kan surre videre i syntetisk form i dette DLT-registret. Så det vi jobber videre med nå, det er å validere dette her. Vi har forskjellige metoder. Vi har intern kompetanse som vi utvikler. Vi ønsker å utnytte ekstern ekspertise og kunnskap. Vi har hatt en del kontakt med andre sentralbanker. Vi har snakket med en del teknologiaktører. Vi ønsker å snakke med brukere og brukerrepresentanter og akademia. Og vi har hatt en del møter allerede og kommer nå til å fortsette med dette her. Og vi har også noe som vi internt kaller DSP Lab, hvor vi da kan teste visse egenskaper. For eksempel hvordan type kryptografi som kan funke, hva kapasiteten, om det er skalerbart og så videre. Og så deltar vi jo på konferanser og seminarer sånn som her. Sånn. Vi ligger litt et tidsskjema, men vi tar oss tid til spørsmål likevel. Så hvis det noen som har spørsmål til Peder Østby, på grunn av streamingen må vi få bruke mikrofonen. Ja, nu har jeg to mikrofoner, men der er vist bare en der på. Helt i begyndelsen så sagde du, at PayPal er en e-penge, og at de altså har nogle penge, som bliver udstedt af PayPal. Og indtil videre har jeg bare anset PayPal for at være ligesom et betalingssystem, hvor du er nødt til at veksle dine kroner ind i systemet for at kunne bruge det. Og at det på den måde fungerer ligesom gavekortsystem på en måde. Men udsteder PayPal også penge, og hvornår og hvordan gør de det? Det du gjør når du setter penger til et e-pengeforetak, det er jo at du setter inn da typisk dine bankkontopenger, som du da veksler om og får en konto i denne e-pengeløsningen. Og da utsteder da dette e-pengeforetaket e-penger til deg da. Og dette her er jo nøye regulert, så det må jo være nominert i norske kroner og så videre. Og de må avsette midlene, og det er begrensninger for hvordan de kan forvalte disse midlene. Men det er e-pengeforetaket som utsteder av disse e-pengene til deg når de får disse kontopengene. Så får du kontopenger tilbake når de veksler tilbake. Men det er en fordring på e-pengeforetaket. Ja, det er et spørsmål her. Ja, hei. Hva er sentralbanken sin største bekymring i forhold til utbredelsen av kryptovaluta sånn som det er i dag, i forhold til regulering og antihvitvasking og så videre? Sentralbanken som sentralbank har jo ikke de største bekymringene i og med at dette ikke har blitt så stort at det har noe betydning for finansiell stabilitet. Men vi er jo også opptatt av et sikkert og effektivt betalingssystem. Og da ser vi at i noen tilfeller kan det ikke være sikkert, altså at brukerne blir svindlet og så videre for noe, og så videre. Og det kan være bekymringer knyttet til hvitvasking og kriminell bruk og så videre. Men hvis man liksom følger med på sentralbankene, så kan man jo se at liksom, de i likhet med mange andre
på en måte våknet skikkelig opp når Libra ble annonsert, for man tenker at dette kan bli stort, og hvis det er stort, så reiser jo det andre typer bekymringer enn hvis det er lite. Vi har skrevet litt om kryptovalutaer i de rapportene vi har gitt ut hvert år. Men foreløpig så ser det ut til at på en måte det som er viktig når det gjelder kryptovalutaer, det er jo på en måte integritet i markedet og forbrukerbeskyttelse og hindre kriminell bruk. Og så kunne man jo tenke seg at hvis det ble stort, så kunne det gi systemrisiko og så videre, altså true finansiell stabiliteten. Men man er vel ikke helt der ennå. Så nå er det jo først og fremst andre myndigheter som er mer nær de problemene som vi har pekt på, altså type hvitvasking og så videre, som er med, og skatt, ikke minst, som er mest opptatt av dette her. Ja, jeg har et spørsmål. Det er jo interessant å se at det driver å jobbe med å etablere en digital valuta, og plutselig kan jo det få 1 million kunder. Sånn ser jeg forstått det da, på en måte. Det tenker disse digitale valutaene, vil det bli, det blir en oppbevaring det? Jeg tenker, det blir ikke en rente på det noe. Det blir en oppbevaring av penger der første, og det andre gjelder jo de som skal bruke den, eller kundene dette her. Det blir jo de som bor i Norge, ikke sant? Det som er spesielt da, men her kryptovalutaen, er jo at det er grenseoverskridende. At du på en måte, du vet jo knapt, altså, det er ikke knyttet noe land, ikke sant? Ikke før du kanskje da veksler om i en eller annen plass rundt omkring i verden, til den lokale valutaen. Det er jo litt, det er de to forskjellige elementene. Hvis man for eksempel tenker seg å være en slags, kall det da en mot tiltak i forhold til kryptovaluta, så når det ikke helt den da, i og med at det ikke er grenseoverskridende. Ja, bare for å ta det først da, vi har jo på en måte gått over 1 million kunder i dag gjennom kontantene, hvis du ser på det kontantene som sentralbanken tilbyr til publikum. Og man kunne tenke seg noe litt tilsvarende med en digital sentralbankpenger, at dette er Norges Bank har ansvaret for protokollen, drive et register og så videre, men at den liksom, kundekontakten skjedde gjennom tredjepartsaktører. Litt på samme måte som kontanter i dag. Man får jo kontantene fra banken sin når man leverer kontantene til banken sin. Når det gjelder teknologien, så er vi jo som sagt ikke landet på den. Man kunne jo tenke seg i vill spekulasjon at hvis det var et register hvor enhver kunne opprette en adresse da, på samme måte som Bitcoin, så kunne dette her også være grenseoverskridende på samme måte. Men nå vil nok ikke sentralbanken ønske akkurat den type løsning vil nok ha mer kontroll på det. Kanskje også ha kontroll på hvem som kan tilby wallets og så videre. Vil ha mer kontroll enn det. Du er inne på at på en måte det er på grunn av kryptovalutaer man gjør det, men det er primært ikke det. Det er på grunn av at kontantbruken er avtagende, og at mesteparten av betalingen i dag skjer gjennom bankpenger. Så er det spørsmålet om man skal ha et alternativ til det. Så er jo kryptovaluta relevant på flere måter. Det er jo særlig med kanskje stablecoins som kan bli store, så er jo det en ny type kilde til markedsmakt og en ny type problemer som oppstår med det, som tilsier at man skal ha det. Men så er jo også da teknologien veldig interessant, altså det kan hende at man kan låne teknologi eller bruke felles teknologi. Takk for det. Da må vi sette strek der, eller spørre Peder i... Han spørrer i pausen også, hvis det er noe, eller diskutere. Neste foredragsholder er Andrea Thorup, som er masterstudent ved Universitetet i Oslo innenfor Development, Environment and Cultural Change, og da er Senter for Utvikling og Miljø, SUM. Ja. Og du er også styremedlem i Rethinking Economics Norge. Ja. Så vær så god.
Är jag på nu? Det är jag. Fett. En va? Nej, det går fint. Låt oss se. Ja, först och främst, jag är dansk. Så jag har tänkt mig att snacka dansk. och det hoppas jag går okej. Och hvis jag plötsligt snackar för hurtigt, och I vill att jag ska snacka långsammare eller tydligare, så räck lige en hånd sån meget højt op, fordi jeg skal huskes på det, og vil veldig gerne have, at I husker mig på det. Ja, jeg har lidt de to roller i dag. Dels er jeg her som styremedlem i Rethinking Economics Norge. Rethinking Economics er en studenterorganisation, som arbejder for mere pluralisme i økonomipensummet, og altså for at fremme forskellige teoretiske vinkler på forskellige økonomiske teoretiske spørgsmål, eller praktiske. Vi har lokallag over det hele i Norge. Ikke her, det kan vi få. Så jeg har også, fordi jeg er med i den danske organisation Gode Penge, som er en ud af mange små foreninger, som alle er med i det, der hedder International Movement for Monetary Reform. Vi arbejder for at skabe mere oplysning om, hvordan pengesystemet egentlig fungerer, og så ultimativt for en reform af pengesystemet. Så der er altså ganske stor forskel på de to organisationer, bortset fra, at de så selvfølgelig begge er interesserede i pengespørgsmålet. Men det er bare Gode Penge, der går ind for en reform. Først har jeg tænkt mig lige at sige noget om, hvad er penge i mit perspektiv. Så vil jeg snakke om magt. Så vil jeg komme med det reformforslag, som Gode Penge, Positive Money står for. Og så vil jeg slutte af med at stille spørgsmålet, hvem bør skabe penge? Forstår I, hvad jeg siger så langt? Der er nogen, der ikke nikker. Hvis I ikke forstår, hvad jeg siger, please ræk hånden op. Ja, hvad er penge? For mig så synes jeg, det er vigtigt at opdele spørgsmålet i to. Dels, hvem skal producere penge? Og det er altså det her spørgsmål om teknologi, som vi kommer til at snakke masse om i dag. Altså, hvad for en teknologi er det, pengene skal være? Skal det være papir, guld, sølv? Skal det være et regnskab, sådan som det er i dag? En database, blockchain-teknologi? Hvad er det for et medium, pengene skal have? Men så synes jeg også, det er vigtigt, og at det er et andet spørgsmål. Hvem er det, der skal udstede pengene? Altså, når vi snakker om, hvem skal lave penge, så er der både, hvem skal producere, men også, hvem er udstederen af pengene. Fordi det handler om dels, hvem skaber pengene, hvordan skabes pengene, betaler man skat i de penge, og hvem betaler man den skat til. Så det handler altså om magt, og det synes jeg er spændende, for jeg er samfundsvidenskaber. Og samfundsvidenskaber, de studerer magt, men de studerer ikke penge. Mens økonomer, de studerer penge, men de studerer ikke magt. Så det her ligger altså lidt i et felt, som der burde være flere, der beskæftiger sig med. Hvad stod der her? Så ja, altså min pointe er at se pengene som en samfundsinstitution, snarere end bare at se penge som en teknologi. Det kan man blandt andet gøre lidt ved denne her tegning, som viser det her med, at penge er en cirkulation, hvor der er nogle måder, penge kommer ind i cirkulation på, og der er nogle måder, hvorpå pengene kommer ud af cirkulation igen. Og i den forbindelse vil jeg også gerne lige pointere, den tidligere blev der nævnt, at penge er opstået som en effektivisering af den bytteøkonomi, vi havde før. Det er ikke rigtigt. Det var sådan, at penge har altid været gæld, og så efterfølgende, når det gældsbaserede pengesystem nogle gange er brudt sammen, og vi har vendet os til at bruge et penge som betalingssystem, så er man nogle gange gået til at bruge et byttesystem i stedet for. Men det er altså det gældsbaserede pengesystem, som var der. Og det synes jeg er vigtigt også her i forhold til, at penge er ikke bare et lag, som oven på en bytteøkonomi, som gør bytteøkonomien mere effektiv. Penge er snarere en institution, som er med til at drive cirkulationen af penge i samfundet, som altså er med til at skabe en pengeøkonomi, eller
markedsøkonomi. Så hvem er det, der skaber pengene nu? Det har vi hørt et par gange her til formiddag. De private banker i Norge, de skabte i 2008 ca. 318 milliarder kroner. Og det gør de sådan cirka hvert år. Jeg har en graf fra Danmark, men vi fik også den norske graf tidligere. Den ser stort set ens ud. Den nederste her er kontanter, og det grønne er privat bank skabte penge. Fra 1992. Det, der er lidt specielt ved de private bankers pengeskabelse, er, at pengene er udstedt af en privat bank, men de er garanteret af staten. Så der er ligesom to forskellige institutioner involveret i de private bankpenge, i og med at dem, der bestemmer, hvor mange der skal være, og dem, som garanterer værdien af dem, der allerede er, er to forskellige institutioner. Ja, vi har også hørt et par gange, hvordan bankerne skaber penge, så det går ud fra, I kan. Min pointe er, at bankernes pengeskabelse ikke er begrænset mængden af centralbankreserver. Det tror jeg også, de fleste her ved i forvejen. Men at de private banker først får brug for centralbankpengene, når de skal klire imellem sig. Derfor er de i praksis aldrig begrænset mængden. Og derfor er det udelukkende de private banker interesser, som styrer, hvor mange penge der er i samfundet. Hvad betyder det? De private banker, de skaber penge, når de giver lån. Og private banker er private virksomheder, og hvad vil private virksomheder? De vil gerne skabe profit, og så vil de gerne ikke gå konkurs. Så private bankers motiv for at skabe penge er at tjene penge, og at det skal være sikkert for dem. Hvad betyder det? Det betyder blandt andet, at private banker skaber alt for mange penge, hvilket er med til at give en ustabil økonomi. Forstår I stadigvæk, hvad jeg siger? Fedt. Hvad betyder det også? Det betyder, at private banker, de vil helst låne penge ud til bolig eller til fast ejendom, fordi det er sikkert. Her er en graf over udlånsfordelingen i Norge. Det blå der er privat boliglån, og det gule, det er så næringsmarkedet, og ud af næringsmarkedet, der er også 46% ejendom. Der er så ekstremt mange af de penge, der bliver skabt hvert år, de der 318 milliarder kroner, som går ind i boligmarkedet. Det er derfor, boliger er så dyre. Der er ekstrem prisinflation på boligmarkedet. Til gengæld kan det være vanskeligt at få lån til alle mulige andre ting, fordi det ikke er banken anses som en profitmulighed, og det ikke anses for at være sikkert. På den måde går der altså flere penge, flere nyskabte penge til spekulation end til reelle investeringer. Og i øvrigt synes jeg, det er vigtigt at skille de to begreber ad. Ofte kalder man alting for investeringer, selvom det i virkeligheden er en spekulation. Så derfor lyder det som om, vi gør gode investeringer, og hvad investerer man i? Ingenting andet end at prisen på det, man har købt, går op. Det er altså spekulation. Her er også nogle danske tal. Det er fordelingen af boligrelaterede lån og ikke boligrelaterede lån fra 2003 til 2017. Ekstremt mange penge til bolig. Igen. Og det her med, hvor pengene de bliver brugt første gang, de bliver brugt i økonomien. Det er der en økonom, der hedder Joseph Huber, som skriver om og kalder det first use. Som altså handler om, vi snakker i politik ekstremt meget om omfordeling. Vi skal omfordele de rige til de fattige. Vi skal omfordele økonomien. Mens det her med, hvor nyskabte penge bliver brugt, første gang de bliver brugt, første gang de går ind i økonomien,
Det er altså ikke en omfordelende effekt. Det er en fordelende effekt. Den indledende fordelende effekt af nye penge. Inden så kan vi begynde at snakke om omfordeling bagefter, men der er ikke særlig mange mennesker, som snakker om den indledende fordeling af nye penge. For øjeblikket altså de der 318 milliarder. Millioner, milliarder. Så er jeg bare på dig. Jeg glemte det. Milliarder. 318 milliarder. De penge har man, bruger man oven i købet. Altså hvis man skaber 318 milliarder kroner om året, så er der jo inflation, ikke sandt? Men inflationen den opstår først, når pengene er kommet ind i økonomien. Så den aller first use, den er også privilegeret på den måde, at den foregår inden inflationseffekten indtræder i økonomien. Og derfor synes jeg også, at man skal begynde at snakke om penge i forbindelse med det, der hedder grundrente eller superprofit, som jeg har indtryk af, at man i Norge oftest snakker om i sammenhæng med olie. Fordi olie er en sådan vare, som du kan tjene uforholdsmæssigt mange penge på at sælge i forhold til, hvor meget arbejdskraft og værdi du lægger i at udvinde den. Samme gælder for guld, eller for fisk, du hiver op af havet, eller for big data, som er utrolig meget værdi, du kan tjene på, ikke at gøre et særligt stort stykke arbejde selv, men altså også at printe penge og være den institution, som skaber penge. Det er en uforholdsmæssigt høj profit, du tjener på det i forhold til det arbejde, du lægger at gøre det. Og derfor er det vigtigt at stille spørgsmålet, hvem der skal have den mulighed. Og det har været snakket om længe, at det var vigtigt at adskille centralbankerne fra staten. Fordi hvis man har en dårlig stat eller en korrupt statsminister, så vil vedkommende bare finansiere sin egen popularitet ved at trykke en masse penge. Ikke sandt? Eller hvis man har en eller anden konge, der ikke har forstand på noget, så sørger vedkommende for bare at trykke en masse penge for at finansiere sin egen popularitet. Så derfor har man sørget for at adskille centralbanken fra staten. Men hvis pengepressen i virkeligheden ligger hos de private banker, og de private banker har egen interesse i at skabe flere penge, burde der så ikke også ligge en adskillelse der? Hvis pointen er, at den, der selv har glæde af at skabe flere penge, ikke skal være den, der har mulighed for at gøre det. Har vi så ikke et problem med den institution, der ligger i dag? Derfor har den britiske organisation Positive Money udarbejdet et reformforslag, som den danske organisation Gode Penge har lavet lidt om på, men det er stort set det samme. Så nu vil jeg bare præsentere hovedpointerne i det kort. Det er altså et forslag til, ikke et færdigt arbejdet forslag, det er et forslag, som bliver stillet for at fremme diskussionen. Så det er meget velkommen at stille kritiske spørgsmål til det forslag. Pointen er at fremme diskussionen, kunne vi have et anderledes pengesystem, end det vi har i dag. Det står blandt andet i den her bog fra Positive Money, og den her bog fra Gode Penge, som jeg har med, og som man kan købe på Gode Penges hjemmeside. Rigtig god bog. Pengene skabes af et uafhængigt udvalg i centralbanken. Altså selve skabelsen af nye penge, den sker i et uafhængigt udvalg, som hører til under centralbanken. Hvis det udvalg beslutter, at der skal skabes nye penge, så skal de nye penge fordeles over finansloven. Private banker, de fortsætter med at formidle penge, sådan som de fleste mennesker forestiller sig, ikke jer, men de fleste andre mennesker forestiller sig, at private banker fungerer i dag. Altså at kunder kan sætte deres penge ind i banken, og så kan banken låne pengene ud til nogle andre kunder. Det vil sige, at de private banker de er fortsat de, der står for kredit, ikke formidling, faktisk kreditformidling. Ikke sant? For det vi kalder kreditformidling i dag er i virkeligheden kreditskabelse. Men bankerne skal fortsat stå for kredit.
formidling af allerede eksisterende penge, men altså ikke kun skabe nye penge. Og derfor synes vi, gode penge jo sådan set, at det er et fremragende forslag med sådan nogle digitale centralbankpenge, som Peder har stået og snakket om. Vi synes bare, det er vigtigt, at det er de eneste penge, fordi sådan som forslaget ligger nu, så er det et forslag om at være supplerende penge til de privatbankskabte penge, ikke sandt? Ja. Så det er altså vigtigt for os, at det er de eneste penge, og at bankerne ikke også kan skabe deres egne penge. Hvilke implikationer vil det have? Centralbanken bliver igen statens bank, frem for nu at være bankernes bank. Det er lidt pudsigt, for i sådan en statsteori, så burde centralbanken være statens bank, men jeg læste et eller andet fra Norges Bank for nylig, og der står også, ja, men centralbanken er bankernes bank. Beslutningen om, hvorvidt der skal skabes nye penge, tages af en institution, som ikke selv får glæde af beslutningens udfald. Og det er lidt vigtigt, netop at dem, der beslutter, har vi brug for flere penge i økonomien akkurat nu, de får ikke selv glæde af at trykke flere penge, for det er ikke dem, som bruger pengene. De skal fordeles over finansloven. På den måde kan man bedre sikre finansiel stabilitet som et mål for pengemængden. Hvis der så skal skabes nye penge, så bliver de fordelt baseret på en demokratisk beslutning frem for en privat virksomheds profitinteresser. Så hvis nu at det her udvalg siger, hov, der mangler penge i økonomien, vi har brug for at skabe nogle flere, vi skaber 318 milliarder kroner, de bliver lagt ind på finansloven, så bliver det en politisk beslutning, vi har flere penge i år, end vi plejer at have. Hvad er det, vi burde bruge penge på nu? Hvad er det, der er populært at bruge penge på nu? Hvad har vi af kriser? Vi har for eksempel en klimakrise. Kunne vi gøre noget for at løse den med de nye 318 milliarder kroner? Eller hvad? Så er der også det ved det, at der begynder jo at være flere og flere produkter fra de private banker nu, hvor at man kan bestemme, at ens opsparing, den skal investeres grønt. Men så er der også alle de penge, som ikke er nogens opsparing, som banken investerer. Som der ikke er nogen, der har nogen kredit, som der ikke er nogen, der har nogen forbrugermagt over, hvorhen banken skal investere. Men hvis det bliver sådan, at private banker kun kan låne penge ud, som nogen har sat ind i banken, så har pludselig indskyderne forbrugermagt over, hvorhen i økonomien kredit bliver givet. Det kan man også synes, at det giver en mere demokratisk fordeling af kredit i samfundet. Og så vil det så også blive sådan, at de penge, man tjener på at skabe penge, de tilfalder fællesskabet, i stedet for at tilfalde en privat virksomhed. I siger fra, når I ikke forstår mig. Godt. Så derfor så synes jeg, at det her seminar, der hedder, hvem skal lave pengene i fremtiden? Jeg synes jo, det vigtige er at snakke om, hvem bør lave pengene i fremtiden? Jeg var på Coconomics Festival i Stavanger her forrige weekend, og der var David Graeber. Og David Graeber, han er en meget kendt økonomisk antropolog, og han sagde noget i stil med det her. What's important to bear in mind when deciding who should create money in a society is to make sure that those who create money don't enslave people. Det lyder sådan lidt voldsomt, men det er sådan set rigtigt nok, at historisk har det jo været sådan netop, at en eller anden konge, og her snakker jeg ikke historisk for 300 år siden, men også for 3000 år siden, at en eller anden konge eller kejser, som var den, der kunne udstede pengene, pludselig havde mulighed for at gøre alt muligt mere i samfundet, end han kunne. Og så er spørgsmålet, som en anden økonom, der hedder Michael Hudson, stiller. Er det i virkeligheden også et problem, vi har i forhold til private banker nu? Fordi det er private banker, som har muligheden for at udstede vores allesammens penge. Har de så mere magt, end de burde have som institution?
Og Michael Hodgson snakker om, at når vi snakker om klassesamfund, så burde vi i stedet for at snakke om kapitalist og arbejder, som vi har gjort, gammelt begreb, så burde vi snakke om klassesamfund i forstanden kreditor og debitor. At der er dem, der har mulighed for at udstede penge, og så er der alle andre, som er nødt til at leje vores penge af de, der udsteder dem. Det giver også en form for klassemekanisme i samfundet. Så det, der altså er vigtigt for mig at se, når man skal beslutte, hvem der skal skabe pengene i fremtiden, det er, hvad er det for en incitamentstruktur, der er for den pengeskaber, i forhold til, hvor mange penge den institution vil skabe, for mange eller for få, og hvordan vil den fordele de penge. Vil den fordele dem på en måde, som er i dens egen interesse, eller vil den fordele dem på en måde, som er i vores allesammens interesse? Hvordan sikrer man sig, at den incitamentstruktur fordrer en god udvikling? Og det gælder uanset, om man synes, at det skal være private banker, som fortsætter med at skabe pengene, eller om man synes, det skal være centralbanken, eller altså staten. Og det her spørgsmål kommer vel lidt an på, om man har en velfungerende stat, eller ej. Fordi hvis man er Norge, så har man en ganske velfungerende stat, og så er det muligvis smart, at det er staten, der står for det her. Hvis man har en ekstremt dårlig stat, hvis man f.eks. er Venezuela, så er det ikke sikkert, at det er særlig smart, at det er staten, der står for det her. Kunne også være kommunerne eller en anden geografisk afgrænset enhed, som skabte penge. Eller hvad hvis det var decentralt i ikke-geografiske netværk, som f.eks. bitcoins? Hvad er det så for en incitamentstruktur, som gør, hvor mange penge der bliver skabt, og hvordan de nye penge bliver fordelt? Og det gælder selvfølgelig især i forhold til store private nye pengeskaber, som f.eks. Libra. Hvis Facebook og deres partnere skal have magten til at skabe penge i samfundet, hvad er det så for en incitamentstruktur, de gør det ud fra, og synes vi, det er en god idé? Der er nogle gode penge, som har lavet det, der hedder pengemanual. Det er egentlig en kunstudstilling. De har skrevet den her bog, en antologi om nutidige og fremtidige pengesystemer. Det er lang titel, så en meget lille bog. Men de har for eksempel lavet det her skema herover, som jeg synes er ekstremt godt at tænke med. Og I kan ikke læse, hvad der står, men nu skal jeg læse højt for jer. Så skemaet, det går sådan her. Der er forskellige parametre nedad, og så er der forskellige pengesystemer på tværs. Så de øverste to orange, det er centralbankskabte penge. Det øverste er kontanter. Nej, vent lidt. Nej, de to øverste er danske kroner. Ikke? Det kunne også have været norske kroner. Så de allerøverste er kontanter, og de næste er kontopenge. Og så den pink her, det er bitcoins, og den nederste grønne, det er en lokal valuta i Danmark, som hedder dyrs. Parametrene, de hedder fællesskab. Hvad er det for et fællesskab, pengene bruges i og er bundet til? Den næste hedder pengeskabelse. Den synes jeg burde være opdelt i to kategorier. Både hvem skaber pengene, men også hvordan skabes penge. Altså skabes de som kredit, for eksempel? Eller skabes de, når nogen arbejder, for eksempel? Eller skabes de, når nogen bygger noget nyt af værdi? Næste er udseende. Hvordan ser pengene ud? Opbevaring, transaktion, hvordan bruger man pengene, forfalskning, kan de forfalskes, hvor vanskeligt er det at forfalske dem, og så anonymitet herover til højre, er man anonym, når man bruger pengene. Det synes jeg er et enormt godt skema at bruge til at tænke over forskellige typer penge med, fordi det hjælper en til at se, hvad er det for nogle parametre, penge kan være forskellige på. Og et parametre, jeg vil tilføje, er, hvad er det, der giver pengene værdi? Fordi så i går kveld, så lagde jeg et nyt slide ind på min slides her.
Fordi jeg er kommet til her på det sidste at tænke på, om penge egentlig må være gæld. Altså, nu har penge været gæld historisk, opstået som gæld og har været gæld i mange tilfælde, stort set lige siden. Det har ham, David Graeber, skrevet om i den her bog, Debt, The First 5,000 Years. Sindssygt god bog. Den er meget tyk, meget velskrevet. Læs den. Den kan jeg anbefale. Men her bliver det nemlig tydeligt, at det, der har givet pengene værdi historisk, er, at de er en fordring på nogen. At de repræsenterer nogens gæld til hinanden. Det kan man også se i det tyske ord for penge, som er gæld, altså gæld. Der er i det hele taget mange historiske sammenhænge imellem de to begreber, som muligvis er vigtige. For eksempel, penge i dag er en gæld mellem, repræsenterer en gældsrelation mellem en kunde og en bank. Kunden også repræsenterer en gældsrelation mellem staten og en borger, som på den pengeseddel vi så tidligere i dag. Der er også nogen, der siger, at penge i virkeligheden er en gældsrelation mellem nu og fremtiden. Kunne der være andre typer gældsrelationer, som gav penge værdi? Eller må der i det hele taget være en gældsrelation, for at penge har værdi? Eller kan der være noget andet? Jeg prøvede at diskutere det lidt med Torbjørn her tidligere, og jeg håber, vi kan diskutere det mere senere i dag. Jeg synes, det er et sindssygt spændende spørgsmål. Så vil jeg bare lige sige to afsluttende ting. Dels Roman, som også er med i Rethinking Economics, han har skrevet den her bog, Hvad er penge? Ekstremt god bog. Meget billig. Køb den på nettet, lån den på biblioteket. Den er sådan, man kan læse den Arten, eller på hytte, eller et toget, og så handler den om ligesom pengenes historie, hvad er penge i økonomi, hvad er penge kulturelt, også rigtig god at tænke med. Og så Rethinking Economics og International Movement for Monetary Reform er jo altså to helt forskellige organisationer, men her i høst har vi en kampagne sammen, som hedder Rethinking the Role of Banks in Economics Education, som altså handler om, at undervisningen på økonomistudierne i, hvordan penge fungerer, ganske ofte er ganske fejl. Det er blevet bedre, og især tror jeg, at det er blevet bedre i Norge, så det kan I være stolte af. Men det står altså fortsat dårligt til ude i verden. Så hvis I synes, det er spændende, følg kampagnen online på de forskellige sociale medier og sådan. Der sker en masse spændende ting. Tak. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid jeg brugte. Tak til Andrea for tankevækkende foredrag. Spørgsmål til Andrea. Veldig interessant foredrag. Du snakker om, hvad pengene bør være. Personligt så er jeg veldig mere nysgjerrig på, hvad pengene kommer til at være. Og særligt forhold til dette forslag om, at du da bare skal have statsskapte penger. Samtidig siger du, at penge er en social institution. Hvordan skal man forhindre, at folk og økonomien begynder at bruge banks gjeld som penger? Hvordan skal man stanse, for din bank vil have en veldig diversificeret portefølje, hvordan skal man forhindre monetariseringen af andre værdiobjekter? Godt spørgsmål. Vi i Gode Penge, vi er begyndt at lobby i sådan forskellige kulturelle institutioner i Danmark til at snakke mere om det her med pengeskabelse. Og det har vi blandt andet fået nogen i radioen til at gøre, så jeg hørte noget i radioen her den anden dag, som jeg synes var morsomt sagt. Nemlig, der var en, der forsøgte at forklare noget med pengeskabelse, og så siger den anden, altså, så det du siger, det er, at penge er en social konstruktion. Og det spørgsmål får jeg også ganske ofte. Men så svarer den her person ind i radioen, nej, jeg siger, penge er en bankkonstruktion. Og jeg synes, det er vigtigt, at det her med, at penge, det føles mega abstrakt, og i virkeligheden, så er det bare en lov. Så jeg er også glad for, at vi har en jurist her i dag, at det, der udgør penge, er jo en lov. Så hvis man vil, jeg ved ikke, om man nødvendigvis vil sikre sig, at der ikke findes andre typer penge end centralbankpengene, men man kunne i hvert fald starte med og stoppe med at garantere de privatbankskabte penge,
sådan som staten gør i dag. Det er det, der er en mærkelig kombination. At det er en institution, som udsteder pengene, og en anden institution, som garanterer deres værdi. Det er noget rod, basically. Fordi hvis nu, lad os sige, okay, så blev private banker, de blev ved med at bare kunne skabe deres egen penge, og folk synes det var fedt at bruge dem. Men så nogle gange, så gik de konkurs. Det kan de ikke i dag. Og måske ville det være fint nok, hvis der var nogle institutioner, som kunne skabe deres egne penge, men som så også kunne gå konkurs, når de kom til at låne for meget eller for dårligt ud. Andres har spørgsmål til Andrea. Et spørgsmål om, hvis vi tænker kryptovaluta, bitcoin og kryptovaluta, så på en måde udgangspunktet for seminaret og konteksten her, så kan det virke som den type penge absolut ikke passer ind i forslaget ditt. Samtidig så var det visse ting ved, la oss ta bitcoins eksempel da, visse egenskaper ved bitcoins som likevel passer ind. For eksempel at det ikke er noen fordring på noen. Kan du si litt mer om det? Litt schizofrent med bitcoin-kryptovaluta. Ja, altså, der er to ting i det, ikke? Det ene er teknologien. Og teknologien, blockchain-teknologien, kan man sagtens bruge til at lave centralbankskabte penge. Og det kan være smart af mange grunde. Men det andet er det her med, om de er decentralt skabt, og hvem der garanterer deres værdi. Og jeg tror, at det jeg prøvede at sige nu var, at jeg synes, det er en spændende tanke at have decentralt skabte penge. Spørgsmålet er, hvad de har for en værdi. Jeg tror ikke, jeg har noget særlig meget mere begavet at sige om det nu, andet end at det er vigtigt for mig, at det er helt forskellige spørgsmål, og at man må diskutere dem hver især. At man må diskutere dem hver især, fordi ofte så bliver de blandet sammen i diskussionen, men det kan godt være, at det ikke er nogen af de koncepter, vi har at diskutere med allerede i dag, som er den bedste løsning. Det kan godt være, at det er en kombination af nogle af dem. Var det lidt svar på det, du ville spørge? For så vidt, ja. Men vigtigt at vi stiller spørgsmål lidt. Sånt. Det er jo dette seminar er et lite bidrag i den diskussion, og det er en voldsomt vigtig diskussion. Så, ja. Ja. Spændende foredrag. Du skriver en plads for at tænke i magt. Det er jo en opfattning i selv. Eller få andre til at gøre arbejde. Men hvis man ser på det tallet, du bruger 318 milliarder, så sier jeg at omtrent halvparten er 150-60 milliarder i året blir skapt av private norske banker. Det blir skapt av beslutningen om å skape de pengene. Det blir gjort ute i markedet blant forbrukere og bedrifter som vil ha igangsett bostadbygging i for eksempel i Oslo. Det er en stadig debatt om boligpriser i Oslo og igangsetting av boliger i for eksempel i ett år kontra behovet i de neste to år og så videre. Jeg vet ikke, hva du tenker om det? Først og fremst, så jeg ved ikke, de 318... Hvis jeg bare skyter inn da, hvis sentralbanken skulle ta alle de beslutningene for eksempel? Ja, de 300 milliarder, 318 milliarder kroner er alle sammen skabte banker. Ja. Og jeg kan godt se ideen med at have kredit, som ligesom opstår sammen med ny værdiskabning i samfundet. Og derfor hver gang nogen har brug for kredit til at bygge noget nyt eller gøre noget nyt, at de så kan få kredit til det, og at pengemængden dermed på en måde øger samtidig med værdiskabningen i samfundet. Der var to problemer ved det. Det ene er, at pengene skal betales tilbage igen. Så pengemængden er ikke øget. Løbende, den er øget midlertidigt. Og noget andet er, at det for det meste ikke er den slags ting, der bliver givet kredit til. Der bliver selvfølgelig givet kredit til nye bygninger i Oslo, for eksempel. Men der bliver givet helt klart mest kredit til opkøb, eller til folks køb af bygninger, som allerede eksisterer. Som derfor giver prisinflation der
men som slet ikke er en øgning i pengemængden, som følges ad med nogen som helst værdiskabning, men bare med en prisstigning. Ja. Jo, nej, og en tredje ting, at netop det skal være sådan fortsat, at kreditformidling og derfor kreditvurderinger ikke skal ske centralt hos centralbanken, man skal ske i små banker. Ja, så det kunne, altså så lige så snart, at centralbanken kan se, at de små banker mangler penge til at udstede kredit, fordi de altså kun kan bruge allerede eksisterende penge, jamen så må centralbanken beslutte at skabe flere penge, hvis den kan se, at der mangler penge til kredit i samfundet. Tak for det. Da tager jeg min lunchpause fra næste foredrag. Så er Håkon Rikles fra Tankesmedja Civita. Så skal snakke lidt om hvor penge egentlig er i dag. Vær så god. Trænger du nogen pejker? Hører du mig nu? Ja. Tusen takk. Jeg heter Håkon Rikles, jeg jobber som samfunnsøkonom i Civita. Og jeg må rett og slett begynne med en liten innrømmelse, som at jeg har ikke noe, jobber ikke vanlig egentlig så mye med hva penger og jobber i hvert fall ikke så mye med digital valuta, kryptovaluta, den type spørsmål. Som samfunnsøkonom så tror jeg på fenomenet komparativ fortrinn. Jeg har sett at det mange her i salen tilhørende som har mye kunnskap om dette, og mange av de andre innlederne som har kunnskap om dette. Derfor har jeg da valgt et litt annet tema for hva jeg skal snakke om, så er det mer et historisk perspektiv på penger. Det som er bra med komparativ fortrinn er at man trenger ikke engang ha et absolutt fortrinn. Det vil si at jeg kan være dårligere enn alle dere det jeg skal snakke om, men allikevel lytte, for det bytter tid på forbudet. Så håper jeg at det blir at økonomisk teorien viser seg riktig i dette tilfellet. Så hva er penger i dag, og hva har det vært historisk? Jeg tror det er litt nyttig å tenke litt om det, når man snakker om hvem skal lage fremtidens penger. Og jeg tror også, det har i og for seg en del av de tingene jeg sier allerede blitt sagt, men det kan være godt å repetere likevel. Først, penger defineres ofte utifra dens funksjoner. Det viktigste, en av de viktigste funksjonene er at det skal være byttemiddel, så man slipper å ha... at mine de tjenestene jeg produserer i økonomien skal byttes direkte med de varene jeg trenger. Det ville vært ganske ineffektivt å finne noen som skal ha foredrag i bytte mot den maten jeg kjøper på butikken. Det er ganske åpenbart. Så er det selvfølgelig en del uenighet om det var der penger egentlig oppstod eller ikke, men det er en diskusjon vi kan ta en annen gang. En målenhet. Det er nyttig for å måle verdien av forskjellige enheter. Det henger sammen med at det er en byttemiddel. Verdioppbevaring, som også gir mulighet til å gi kredit, og godtatt på betaling av skatter og avgifter. Og det siste er kanskje det som gjør det er grenser mellom penger og ikke penger, kanskje blir skarpest, at det er godtatt for å betale skatter og avgifter. Og disse fire funksjonene må være på plass på en eller annen form for at man skal ha et fungerende pengesystem. Men penger har vært mye opp gjennom tidene. Ofte når man begynner å snakke om penger historisk, så snakker man gjerne om gull og gullmynter. Og det er fordi vi har litt sånn vestlig, kanskje middelhavs-babylonsyn på penger. Men går man til det kinesiske skriftspråket, så er tegnet for penger det er et skjell, sånn som det her. Som man byttet seg mellom det skjell man finner i, og skjell har blitt brukt som penger i veldig mange forskjellige sivilisasjoner, byttet mye rundt i indiske hav. Og det ble brukt så tidlig som 3000 år siden, så kanskje den eldste formen for penger som finnes. Og når du sier det 3000 år siden, så kan man kanskje tenke at dette er da veldig gammelt, at det er veldig lenge siden dette ble utdatert. Er det noen som vil gjette når siste gang man kunne bruke skjell som penger? I hvert fall de skjellene der, det var i 1805 i en provins i India som ville hadde overlevd. Og det ble avskaffet ikke fordi det ikke lenger var ønske om å bruke de, men det var fordi kolonimakten i form av British East India Company ville ha sin skatt i sølv. Vi ville ikke ha disse myntene, selv om disse her hadde en fast vekslingskurs mot sølv, som også brukt i andre deler av handelsnettverket, så var ikke British East India Company noe interessert i å, når de krevde inn saltskatt, å få masse skjell som de senere selv måtte bytte.
Og dette var da kanskje et eksempel på statsteorien av penger, at kolonimakten ønsket å ta inn skatt og ønsket å ha kontroll over pengene, og derfor fjernet dette. Men dette skjedde altså kjent i 1805. En liten sånn digresjon at det mange som snakker vil i kanskje blant konservative økonomer, jeg regner ikke meg selv som konservativ, bare så det sagt, så det blir litt urett for at jeg skal karakterisere noen andre, men som vil tilbake til den opprinnelige formen for penger, og dermed snakker vi tilbake til gullstandarden. Jeg har aldri hørt noen konservative økonomer eller litt eksentriske amerikanske presidentkandidater som ønsker å gå til skjellstandarden, men skulle gå til den opprinnelige pengeformen, så var det kanskje det de måtte gjort. Og så dette her, hvorfor kunne dette egentlig fungere som penger? Jo, fordi først så var det at det var allmenn akseptert i et stort område, og det hadde det kom vel, hvordan det egentlig dukket opp, det vanskelig å vite når det 3000 år gammelt, og går kanskje tilbake til før skrift, vi hadde skriftskilder. Man kan jo anta at det var fordi det var ansett som pene pynteobjekter, i tillegg så var det varig og lett å transportere, og lett å standardisere. Og så var det, jeg vil også si at en av fordelene med skjell er at det kommer stadig nye skjell, så unngår man det med guldstandarden, at man får for lite pengemengde, og at man får deflasjon og økonomisk tilbakeskatt. Man kan alltid høste nye skjell. Ja. Så en senere form for penger er jo gullmynter. Og det er jo to deler av at noe er en gullmynt. Det er at det er gull, og det er en mynt. Og det vanlige er kanskje å legge vekt på at det er av gull, at det er gullet, en edelmetallet som gir en iboende verdi, basert på en teori om at man først har verdien av at noe er vakkert og kan brukes i smykker, og så finner man ut at man skal prege det til mynter. Veldig så viktig vil kanskje være at det er en mynt, at det er utsettet for av en stat, som ønsker å bruke dette som et maktmiddel, og en måte å finansiere sin egen virksomhet på. Og det kan man jo se ved at myntenhetene ofte har vært stabile, eller i en økonomisk forstand, i tider hvor gullinnholdet eller edelmetallinnholdet i myntene har blitt vannet ut. Man har mange eksempler på at herskere har fått såkalt seniorasjeinntekter ved å redusere edelmetallinnholdet i sine myntenheter. Ja. Og det synes jeg i og for seg er bra, fordi en veldig streng guldstandard, da er man jo avhengig av at pengemengden i økonomien blir da avhengig av mengden guld i økonomien, som er eksogen og ikke har noen sammenheng mellom den økonomiske aktiviteten man ønsker. Og man kan da få vekselvis periode med inflasjon, hvis man oppdager et kontinent man kan utnytte og hente guld hjemfra, eller deflasjon, hvis man har økonomisk vekst hvor ikke pengemengden holder tritt. Så på sett og vis er det selv bedre, for da hvis man trenger mer penger kan man alltid gå og høste de i Maldivene. Og så er det arbeidsintensiv nok at til verdien ikke forsvinner helt, i hvert fall ikke i en oldtidssystem. Ja. Og så til at det har gått til kun papir. Og her er da Tor har funnet et bilde fra en organisasjon fra Norges Bank, så da må det være riktig, om den første pengene i papir, som virkelig nok skulle være svenske. Og det gikk ikke bra, det gikk, førte til inflasjon, og man trykket rett og slett for mye penger, og de ble endt opp med å bli verdiløse. Disse pengene her får man håpe det går bedre med, at vi har bedre kontroll over det nå. Og de første sedlene var jo knyttet til da en mynt og en etablert myntenhet. Nå er det ikke lenger, kan man ikke lenger si det på noen som helst måte. Vi har rene sånn fiat currency, at man fastsetter verdien av det fra statens hold. Og når det står her fra naturlige objekter til gullmynter til kun papir, så kan man kanskje si at jeg ligger opp til at det er en naturlig historisk progresjon, og det vil jeg ikke si nødvendig si at det er. Som at skjellene overlevde til etter at man begynte å få papir. Men det er kanskje poenget mitt er at det egentlige poenget mitt er kanskje at penger har tatt veldig mange former gjennom historien, og det er derfor ganske vanskelig å spå hva som skal være formen i fremtiden. Vi kan ha en viss ydmykhet, at det tross at bare er 200 og noe, litt over 200 år siden, siden man fortsatt hadde levende økonomi, som brukte noe vi vil anse som veldig primitivt.
Og det ikke så lenge siden at vi besverget oss at de pengene vi hadde på konto, på papir, allerede da digitalt på 70-tallet, egentlig var knyttet til gull. Og så plutselig forsvant det, og vi har fortsatt penger. Jeg vil si at problemene med penger litt i samme uansett form. Vil andre akseptere pengene mine i fremtiden? Det kanskje det sentrale. Og hvis man hadde var en indisk handelsmann som hadde opparbeidet seg masse skjell, og tenkte at dette har jo folk akseptert som byttemiddel i 3000 år, så man kanskje tro at dette skal gå en stund til, og så plutselig var det slutt. Og den tilliten den kan forsvinne. Så det at penger kan, tilliten til penger kan forsvinne fordi det abstrakt, det digitalt, det på en konto, og det utsett av en stat som kanskje noen har mistro til, det ikke kun da pengenes verdi kan forsvinne. Knyttet til om vi vil akseptere pengene i fremtiden, en mindre alvorlig variant av det, vil verdien av pengene holde seg? Vil man få inflasjon som vil spise opp verdien? Det å knytte til om pengemengden vil holde seg lav nok, men også om den vil holde seg høy nok, som er et vel så stort problem. Jeg leste nylig en bok jeg vil anbefale alle, sikkert mange som har lest den, det ikke så unik, men den heter Silkeveiene av Frank Opan, som beskriver verdenshistorien med utgangspunkt ikke fra et sånn eurocentrisk perspektiv, men fra sentralasiatisk perspektiv. Anbefaler den på alle mulige måter, men jeg var spesielt en anekdote som jeg ikke hadde hørt om før, som jeg fikk med meg, og det var at når silkeveiene, da silkeveiene var i full vigør, og man handlet ja, silke, men også veldig så mye krydder og porselen med Kina, så kjøpte vi disse ved hjelp av sølv, for de aksepterte det i Kina. Men kineserne hadde veldig merkantilistisk politikk, de aksepterte ikke noe særlig import, og vi hadde egentlig ikke noe, var ikke så veldig flinke til å lage ting, uansett, kineserne var mer avansert enn de var. Så resultatet var at det ble for mye sølv i Kina, de fikk inflasjon, og det ble for lite sølv i for lite pengemengde i Vesten, og det førte til økonomiske kriser. Så det jo da et evig problem, det å holde pengemengden ikke for høy og ikke for lav etter hva som den økonomiske behovet. Og det et problem som jeg vil påse kan være uavhengig av form. Men det gjelder jo da å ha en form for penger som gjør at man kanskje kan ta styring av det, når man ikke kan med sølv som handles over et enormt kontinent med karavaner, som man kanskje ikke kan ha hvis man kan plukke nye skjell i Maldivene, og kanskje heller ikke kan ha hvis det basert på gull. Så penger en sosial institusjon som avhengig av tillit og kollektiv handling. Nå snakker vi om tillit, men det jo egentlig det mange som litt sånn konspiratoriske rundt omkring, og som leser på nettet, så mange som vil si at penger ikke noe verdt, at det bare papir, og jeg skjønner meg ikke på penger. Jeg tror det ganske utstrakt, egentlig, at folk ikke skjønner seg på hva penger Så de fleste tenker ikke så mye over det, tillit likevel, men det ganske mange som tenker over det og ikke har tillit. Men det poenget ikke at om de har tillit eller ikke, poenget at de har tillit til at andre har tillit. Så det en sosial konstruksjon som selvforsterkende, så lenge den tilliten der. Og i bunnen så det jo det at staten både krever og gir pengene i den myntenheten, den pengenheten vi har valgt. Og det jo i et land med velfungerende statsdannelser en kilde til tillit. Ja. Så hva som penger i dag? Dette har i og for seg alle hatt en variant av denne figuren, så min egentlig bare en dårligere variant av det andre. Men man tenker penger, så tenker folk fortsatt, vil jeg si, i kanskje mindre grad i Norge enn andre land, men fortsatt i Norge tenker man det først og fremst seddel og mynt. Og det enda mer vanlig å tenke det seddel og mynt i kanskje land som Tyskland, hvor man fortsatt bruker det til nesten alle transaksjoner. Vi har helt sluttet nesten å bruke det. Kun 10%, hørte jeg noen si tidligere i dag, men i andre land så det jo nesten alle husholdningers transaksjoner skjer med seddel og mynt. Men selv da vil man se at nesten alle penger innskudd i kontor hos banker, som da da penger som vanskelig å egentlig ha en liten sånn intuitiv forståelse av hva det Det regnskapspenger som ført opp i et digitalt system som man kan ha tiltro eller ikke til, men så lenge samfunnet har tillit til det, så fungerer det. Jeg har tiltro til det, men jeg vet ikke om alle har det.
Og hvor kommer disse bankpengene fra? Jo, en vanlig sånn folketeori om man vil, eller i hvert fall en vanlig sånn måte å si det på jeg får mer penger I min konto ved at jeg sparer, jeg bruker penger, da blir det mindre penger på min konto. Ergo, penger blir til ved sparing som gir innskudd og som spres I økonomien. Det ikke riktig, fordi når jeg bruker penger, så handler de pengene hos noen andre. Handler de hos en butikk I andre enden. Så hvor kommer nye penger fra? Penger som går frem og tilbake mellom kontor skaper ikke nye penger. Nye penger kan kun bli til når banker gir kredit. Igjen, det blir litt en takt fra tidligere presentasjoner, men det visste ikke jeg da jeg lagde denne, så jeg får tilgi meg det. Og her det sånn Bank of England, som en veldig interessant og informativ beskrivelse om hvordan dette skjer, beskriver hvordan penger blir til. I forskjellige, vi har sett på forskjellige sektorer, sentralbanken, kommersielle banker, altså vanlige banker, og konsumenter. Og her det, gir en ny, utgir et lån, det en asset hos bankene, og da plasserer da digitalt penger på noens konto, som da spres I økonomien, og tilsvarende så blir det en motsatt side av balansen for konsumentene. Så hvordan fastsetter da mengdens penger? Fastsettes av bankenes samlede tilbud av lån, og styres kun indirekte av myndigheter gjennom renter og renten og bankreguleringer, styringsrenten og bankreguleringer. Så jeg har gått på skole I Storbritannia ett år, og da, eller ikke bare I Storbritannia, jeg gikk på skole I Skottland, og da opplevde jeg til min, så fikk man noen sånne Clydesdale Bank PLC penger, sedler som utgitt av en privat bank. Noen ganger fikk man sedler utgitt av The World Bank of Scotland, og det hørte veldig flott ut, man tror det en statlig bank, det det jo ikke, oppdager man I finanskrisen at det det absolutt ikke, det snarere kanskje den mest spekulative av de private bankene, men da jeg som 15-åring gikk på skole I Edinburgh, så følte jeg The World Bank of Scotland, det var sikkert bare det samme, men jeg fikk den her, så litt corny ut, Clydesdale Bank hadde ikke så mye tillit til den, men alle skottene hadde tillit til den, og brukte den som vanlige penger. Og jeg tenkte ikke noe mer over det en stund. Når jeg fikk I minibanken, fikk ut de pengene, så tenkte jeg ikke at det var noe forskjell mellom de og de det stod Bank of England på. Det jeg ikke visste var at jeg tok toget ned til London for å besøke min bror, som gikk på skole der, skulle ta taxi fra togstasjonen. Så var det ingen taxichauffører I London som godtok Clydesdale Bank PLC. Dette her syntes de var lekepenger, de trodde ikke noe på. Men sånn juridisk så det akkurat samme funksjon i England som I Skottland. Og egentlig så ikke dette her bankpenger I form av av lån, kreditgenererte penger. Dette egentlig helt vanlige penger ved at Bank of England tillater noen banker I Irland og Nord-Irland og Skottland å utstede den type penger mot at de har tilsvarende mengder Bank of England penger beviselig lagret et sted. Så det egentlig bare en markedsføringstriks, hvis man skal si dette her. Så egentlig så ikke dette et eksempel på det jeg spør å snakke om I hele tatt, om bankpenger, det egentlig bare en digresjon. Men det litt interessant hvordan da penger på en sosiale funksjon, du krysser en grense som egentlig ikke det ikke engang en jurisdiksjonsgrense, så går du fra disse her pengene, det legal tender, hvor Clydesdale Bank promised to pay the bear on the man of the, at the office, tilsvarende nordrisk variant, så vi går over krysset over grensen, akkurat samme juridiske situasjon, men du har ikke, du skal godt gjort å få en taxichauffør i England til å godta dette. Og hvis du var så heldig å få en taxichauffør I London med skottsatsang, som hadde sett I seg før og visste akkurat hva det var, så kan det hende at han sa nei likevel. Fordi han visste at hvis han hadde den der I lommeboken sin, så skulle hvordan helvete skulle han få en annen engelskmann til å godta det tullepengene der, og kanskje måtte gå til banken og veksle det, og selv da måtte han bruke litt tid på å overbevise en bankansatt I Barclays, at dette her det fanger akkurat like godt som de som har dronningen på. Så ja, det en liten digresjon. For dette egentlig ikke bankpenger, dette sentralbankpenger I en bare en annen form. Så hva begrenser mengden bankpenger? Hvis man har, tenker det penger skapes av kredit, så det høres litt skummelt ut. Hvordan sørger man for at det ikke blir for mye penger? Jo, bankene selv
må ta må, vil jo kun skape den krediten som de kan gi lønnsomme lån til, den høyere rente enn den de selv betaler for å finansiere sin virksomhet. Så det jo en begrensning. Bankene må kontrollere sin totale risiko, og reguleringer setter begrensninger. Så det jo noen begrensninger på hvor mye penger bankene ønsker å skape I seg selv. Og husholdningene, det andre siden av det at det må være en etterspørsel etter kredit for andre siden. Hvis bankene kan gi så mye lån de bare vil, men hvis husholdningene bruker de lånene de får på å refinansiere andre lån, så blir det ikke mer penger I økonomien. Da, når man betaler ned lån, så destrueres penger. Så jeg destruerer penger så flittig jeg bare kan hver måned for å betale ned mitt boliglån og studielån. Og hvis jeg får litt ekstra penger I den hendene, så kanskje jeg destruerer litt ekstra penger den måneden. Selv om det ikke sånn jeg tenker på at jeg gjør det. Jeg tenker at nå sparer jeg. Bare tenker man at nå blir det mer penger, men det blir egentlig mindre penger. Det rart dette her. Og så styres pengepolitikken til sentralbanken gjennom styringssenter og andre virkemidler. Styrer også mengden penger. Så det spørsmålet vi egentlig fornøyde med dette her? Det en god måte å gjøre det på? Ja. Jeg ganske agnostisk. Jeg vet ikke om det en god måte å gjøre det på. Det finnes argumenter mot det. Kontanter, det ikke sånn at vi bestemte oss en dag for at kontanter skulle bli betydelig som andel av pengemengden. Det skjedde mer tilfeldig ved at teknologisk utvikling gikk den veien. Har vi fått et gjeldsnivå I dag? De fleste vil jo mene det, at husholdningens gjeld for høy. I hvert fall Norges Bank sier selv at de bekymret for finansiell stabilitet på grunn av for høy gjeldsnivå. Mye som tyder på at høyt gjeldsnivå I husholdningene en problem for stabilitet. Men vi sikre på at det pengesystemet som bidrar til det? Vel, et annet pengesystem så ville det kanskje vært lavere gjeldsnivå, men det kanskje mulig å regulere gjeldsnivået på en god måte innenfor dagens pengesystem. Så det ikke gitt at man trenger å endre radikalt på samfunnsinstitusjoner, bare fordi vi ikke har klart å regulere det godt nok I dag. For eksempel, egenkapitalkrav en måte å I og for seg sørge for at det blir mindre penger, for mindre gjeld I økonomien. Samme I og for seg et gjeldsregister. Stoler vi for bankene? Kreditrisiko for innskuddskunder? Klarer vi å løse det med reguleringer? Det ble sagt at man skal ikke... At vi ikke skulle ha noen garanti fra staten for bankene. Det var en god løsning. Ja, jeg vet ikke. Det var en grunn til at vi innførte innskuddsgaranti til å begynne med. Men kanskje bankene må sørge for at det må ha vært å holde dem I hjørnet. Til en annen side, banker blant de mest gjennomregulerte institusjonene vi har. Ønsker vi at andre banker, andre aktører skal konkurrere med mindre regulering? Det vil jeg si at en soleklart nei. Hvis vi ønsker dagens pengesystem som basert på kredit, og vi ikke har prøvd å direkte styre den totale mengden, så bør vi I hvert fall ikke gjøre sånn at vi sier at det ett sett med regler for de tradisjonelle institusjonene, mens andre institusjoner kan operere med helt annet sett med regler. Hva med digitale penger? Ja. Jeg vil jo påstå at pengene våre digitale. Pengene var så sånn ut før. Det var at de hadde en bankbok hvor man fikk notert innskudd og uttak. Eller jeg vet ikke om det var sånn det så ut. Jeg har ingen minne om dette, men jeg tror det var sånn det så ut. Men hele min levetid, eller så hvert fall lenge jeg har et konto, så har det vært sånn banken har sett ut. Så det har alltid vært digitale. Den digitale formen kan endre seg fra at det regnskap I datasystemer til banker, til at det digitale sentralbank for penger, eller kanskje noen form for kryptovaluta. Så hva med kryptovaluta? Og nå begynner jeg å komme på tynt vann, eller tynn is, mener jeg, fordi dette kan jeg ikke så mye om. Fyller kryptovaluta de fire funksjonene? Byttenett, målenett, verdioppbevaring, godkjent av myndighetene for betaling av skatter og avgifter. Vel, det siste, ikke. Så da, det et problem for å kryptovaluta kan da sies å være false advertising. Kanskje krypto, I hvert fall de tradisjonelle, de første som kom, de tradisjonelle kryptovalutene må jo da best være kryptoaktiva, kryptoverdipapirer, ikke kryptovaluta. Verdioppbevaring, det har jo vært en voldsom svingning i verdien av mange kryptovalutaer. Så det gjør det også problemet med at skal målenhet og byttemiddel, så har det jo lenge vært
høye transaksjonskostnader og vanskelig med en del kryptovaluta, men det jo grunnen til at det på tynn is, at jeg vet at den teknologiske utviklingen går veldig fort, og at jobber folk som veldig mye smartere enn meg jobber veldig hardt og målrettet i mange forskjellige retninger for å løse disse fire funksjonene med kryptovaluta. Men det på at kryptovaluta, i hvert fall de første årene, har vært veldig langt unna og nå egentlig noen av de fire på en god måte. Og det også litt med kanskje den ideologien som ligger bak i hvert fall Bitcoin, om at man skal ha en konstant, eller gå asymptotisk mot en konstant mengde, mengde valuta. Jeg ble spurt av en veldig IT-kyndig venn av meg i 2011 eller 12, det kan ikke ha vært 12 eller 13, i hvert fall en del år siden. Bare med å se på dette her i Bitcoin, han var veldig sånn, han litt sånn anarkistisk i sin overbevisning, og litt sånn skeptisk i myndigheter, men han også litt sånn ville vite hva jeg mente som økonom da, hva jeg mente om Bitcoin, og så sa jeg på det, og tenkte jeg som økonom at dette vil aldri fungere, fordi hvis man har satt en total mengde til, er det 23 millioner enheter, så vil jo det være, hvis det skal fungere som byttemiddel, som valuta, så vil det være enormt deflatorisk, og disse pengene vil gå til en uendelig verdi, og du vet at ingen vil omsette dem, så derfor er det på at det helt meningsløst, det vil ikke fungere, vi bryter sammen. Jeg sa det til han, du, ikke kjøp, det bare tull. Det er angret på senere, da, for å si det sånn. Så det viser at det kanskje kunne fungere i hvert fall som en ganske bra investeringsobjekt, men da, det ikke da i seg selv en valuta, fordi det det. Men jeg vet jeg ikke kan så mye om det som mange andre her, så jeg skal ikke påstå at det ikke finnes muligheter for at kryptovaluta kan fungere som valuta, og ha disse, og inkludert også bitcoin på forskjellige måter. Det andre spørsmålet hvilket problem løser kryptovaluta? For meg det også litt uklart i og for seg, annet at det kan løse et problem man har med at man har mistro mot myndigheter. Jeg tror man kan gjerne mistro mot myndigheter, men jeg har også mistro mot en pengeøkonomi hvor man ikke har noen form for økonomisk styring. Og kan vi bli rike på kryptovaluta? Jo, det kan man jo absolutt. Folk har alltid prøvd å bli rike på å skape penger. Og hvis faktisk man skaper penger, ikke en form for aktiva, som et nyttig byttemiddel og et nyttig lagringsmiddel, men en faktisk en valuta, så kalles det seniorage. Så det måtte min kritikk til mot de som tror at de sånn optimistiske prognosene til kryptovaluta om at dette kommer til å bli et allmenn betalingsmiddel, og da går verdien veldig høyt opp, det at hvorfor skulle vi som samfunn godta at de som var early adopters i kryptovaluta skal få en enorm seniorageinntekter fra det? Og det jo kanskje et spørsmål vi stiller også. Skal vi tillate at Facebook får en enorm seniorageinntekter ved Libra? Kanskje vi ender opp med å tillate at noen får enorme seniorageinntekter gjennom kryptovaluta. Men det burde vi ikke. Fordi vi kan faktisk kopiere den teknologien og gjøre det bedre selv. Selv om jeg mener kollektivt som samfunn. Jeg i og for seg ganske kryptovaluta er kjempespennende, synes jeg. Og jeg tror det masse spennende teknologisk og samfunnsmessig utvikling som kommer derfra. Men og jeg håper de etter hvert kommer til å løse en del reelle problemer man har i dagens pengesystem. De allerede for en del land med, som ikke har noe særlig banktilknytninger til utlandet, så vet jeg at man bruker kryptovaluta som vekslingsmiddel mellom, og de sier at det er kryptovaluta volatil. Jo, men har du prøvd den ghanesiske pengeenheten? Den ganske volatil, jeg vet ikke om det var akkurat Ghana et godt eksempel. Den enda mer volatil den, så det bedre å knytte oss til, om vi skal til dollar, og gå via en kryptovaluta. Men vi bør uavhengig av hva som fremtiden til kryptovaluta, og jeg gjentar at jeg kan veldig litt om dette, så bør vi ikke tillaste en enorm seniorageinntekter hos noen få. Og det bør egentlig være en lakmustest på om en kryptovaluta sosialt samfunnsmessig fornuftig eller ikke. Det om det gir de seniorageinntektene som de tidlige adopterne av bitcoin kanskje håpet at de skulle få. Sånn. Takk for meg. Det var det jeg hadde. Da spørsmål til Håkon. Det var dette som godt kjent. Jeg synes jo det interessant, og dette det passer godt. Det en repetisjon av det vi har gått gjennom de siste timene i dette førnevnte kurset.
Og det et par ting her som interessant. Det første eksempelet ditt med det som så ut som private penger, som faktisk var sentralbankpenger da. Da belyser jo problemet med dette her litt vanskelig begrepet fungibilitet, altså ombyttbar, at en seddel er like god som en annen seddel. Og tydeligvis var det ikke god nok fungibilitet i de pengene da. Og vi gikk jo gjennom i siste time et berømt eksempel i berømt rettssak fra Skottland. Crawford versus Royal Bank of Scotland, så fikk enorm betydning for pengesystemet i hele tikket. Med der nettopp fungibilitet var det store spørsmålet. Crawford han møste da i par 20 pund sedler, men han hadde notert serienummer og han hadde faktisk skrevet navnet sitt bak på det også. Og når de var funnet igjen, så gikk han til banken, så da hadde de, og krevde de tilbake. Han kunde ju bevisa att det var han som hade haft det och det kom bort i posten. Och kan säga heldigvis kanske så tappade han den rättssaken. Hvis inte så hade vi haft ett annat pengasystem, men kanske vi hade haft ett bättre system, jag vet inte. Du var lite sträng när det gällde definitionen av pengar tänker, för i den fjärde punkten ditt med godkänt betalning för skatt och avgifter, det är ju alltså tvungent betalningsmedel, men det kan vi ha pengar utan att det är tvungent betalningsmedel, tänker jag. Vet om du har kommentar till det. Att det alltså jag tänker att Bitcoin kryptovaluta vi diskuterade ju då sist på en av de sista föreläsningarna hur gott uppfyller de tre första kraven dina eller tre första funktionerna och vi var usikker på, vi svarte vel tja på byttemiddel, vi svarte bestemt ja på verdioppbevaring, og så svarte vi lika bestemt nei på målestokk. Det var vel da vi kom fram til siste timen. Men bitcoin, kryptovaluta, kunne vi for så vidt ha vært definert som penger i Norge, slik det er i noen land, ikke så mange, men noen land. Har du noen kommentar til det? Ja, først en kommentar til det eksempelet med de skotske banksedlene. Det var en økonomisk lov som jeg ikke husker helt hva heter, men at dårlige penger fortrenger gode. At når det er to typer penger i sirkulasjon, og alle vet at den ene er bedre enn andre, så blir man kvitt i de skotske sedlene først. Jeg tror det var det grunnen til at jeg alltid endte opp med å se. Alle skotter stolte for seg på disse sedlene, men de visste at det ikke var noe, hadde noe verdi sør for grensen. Så hvis de hadde to sedler, en fra Bank of England og en fra Clydesdale Bank, så ville jeg helst bruke den fra Clydesdale Bank, og da ble de med mye høyere sirkulasjon, som gjør seg god reklame for Clydesdale Bank. Det er et interessant fenomen hvis man skal ha sentralbankpenger og andre penger, at man må finne ut hvordan man skal forholde seg til det faktum at dårlige penger fortrenger gode i sirkulasjonen, om kanskje ikke det er et problem, til om den fjerde delen av definisjonen er nødvendig. Jeg vet ikke om jeg kan ikke si noe absolutt om hvilke av de fire som er nødvendige eller ikke. Og det finnes jo mange verdipapirer som fungerer som penger i nesten alle. Altså, det var litt av problemet i finanskrisen, at masse privat gjeld, som var regnet som sikker, fungerte som penger mellom finansinstitusjoner. Og så forsvant tilliten, og da sluttet å fungere som penger, så fikk man egentlig en veldig innskrenkning i pengemengden i finanssystemet. Det er på en måte en måte å forstå finanskrisen på, ikke den eneste, men en måte. Men så det er jo da, og det som gjør at ting kan være pengeaktig, men ikke fullt ut penger, at det ikke er tvunget betalingsmiddel, det tror jeg absolutt det kan være, men spørsmålet er hvor klok det er. Fordi i gode tider så kan man ikke se forskjellen mellom en mortgage-backed security som har AAA rating og penger, men plutselig så er det ikke, har man ikke tiltro til motparten, og da er det plutselig stor forskjell. Og tilsvarende så kan tillitskriser, uavhengig av hvor god teknologi man lager, kan tillitskriser også oppstå, tror jeg, med kryptovaluta. Og det kan være sosial, det kan ikke være nødvendig sånn galt med teknologien, men det kan være noe sosialt at man ikke lenger tror at andre kommer til å ønske disse valutaene fremover. Så jeg tror det at man forankrer i en stat som man stoler på, gir en ekstra sikkerhet og verdi. Så
Om det en nødvendig forutsetning for kalde penger, det vil jeg ikke nødvendigvis si, men det kanskje fornuftig likevel at man baserer mesteparten av pengeøkonomien på noe som har den fjerde egenskapen. Jeg har to spørgsmål. Et meget konkret og et meget abstrakt. Og det meget konkrete spørgsmål handler om de der shell, du havde i begyndelsen. Som man jo netop bare kan hente op fra havet. Eller bare, det kan man i hvert fald. Altså kunne Gud og hver mand bare gå ned og hente shell op fra havet, og pludselig havde de en masse penge? Eller måtte de ligesom verificeres for at blive pengeskjæld? Eller hvordan ved du det? Hvordan styrer man ligesom det? Det er det konkrete spørgsmål. Og det abstrakte spørgsmål er, om du har nogle refleksioner rundt det her med, hvad penge er og bør være i et sådan liberalt perspektiv. Altså, hvor stor en del af det bør være centraliseret eller statsmonopol i forhold til, hvad der ligesom vil være ideelt i sådan en liberal ideologi? At, så for begge spørsmål at jeg vet ikke, men jeg inntrykk av de skjellene, så vidt jeg forstod, så var det en stor del av flere øyer i Indiske Havs økonomi å hente sånne skjell. Og dette ble brukt byttehandel helt andre steder enn der skjellene er produsert, og det å tilføre penger til økonomi til av den handelsøkonomien var del av det de levde av. Så de levde på slags av seniorage, men seniorage bestod av å plukke skjell på steder som var ugjestmilde, eller i hvert fall langt unna handelen. Og jeg vet ikke om det er riktig, men jeg vil tro at da fikk man en øvre verdi disse skjellene kunne få, fordi det var på en måte kostnaden og tiden jeg tenkte å hente dem for å ta helt, et sted langt borte og få det inn i økonomien. Og dermed så kunne man da unngå deflasjonsproblemer ved at det plutselig ble for lite skjell i omløp. For det vil alltid være mulig å hente et annet sted. Så det var en fin måte å sørge for at man kan få problemer med inflasjon, da. Det kan godt hende at man fikk. Det vet jeg ikke. Jeg har ikke studert pengepolitikken under skjellstandarden så nøye. Hva penger bør være, det vet jeg ikke. Jeg har ikke noe godt svar på. Men jeg synes at man bør sette de sosiale funksjonene man ønsker av penger først, og så se om man kan oppnå det med minst mulig endringer fra dagens system. Fordi man vet aldri, det er alltid utilsiktede konsekvenser å gjøre store endringer. Men hvis man klarer å få en stabil verdi av pengene, rettferdig fordeling, det mener jeg at vi får til gjennom omfordeling på statens hender, og ikke for høy kreditvekst og finansiell stabilitet, det er kanskje ikke fått til like godt, men kanskje jeg tror det er mulig å få det til med dagens pengesystem, så er det godt nok for å ivareta dagens system, hvis man får til det. Men jeg tror at pengesystemet kommer til å være i endring hele tiden. Jeg vil si det er mer, det er ikke aldri planlagt, slik jeg ser det, at man gikk over til kun digitale penger. Det var ikke noe sånn at man lagde en plan på 50-tallet i sentralbanken, at nå ser vi datamaskiner. Om 50 år, 60 år, så skal alle pengene være i form av databaser. Jeg tror ikke man lagde den planen, det skjedde seg selv. Og så gikk man så veldig bort fra guldstandarden i Bretton Woods og sånt. Det var kanskje mer, om ikke planlagt, så var det en beslutning. Men penger kommer til å endre sin form hele tiden. Så man bør heller se om pengene oppfyller den sosiale og økonomiske funksjonen de bør ha på en stabil og god måte. Heller om at man er opptatt av akkurat hvilken form det tar. Jeg bare har kanskje mer en kommentar enn et spørsmål, men det slår meg ofte at kryptovalutaer, de blir ofte målt opp mot standarden som penger, da. De fleste sentralbanker og de fleste, og så finner man ut at nei, det er ikke penger, og ergo så feiler det på en måte. Men av og til så er det kanskje, kan man spørre seg, ja, kryptovalutaer, hvis man ikke stiller det mot pengestandarden, men mot verdien som et desentralisert register, da, så, og hvor prisen på bruk kan variere og være volatil, forsovet, så kan det jo ha en fremtid som det, for det kan ha verdi som noen, uten at det oppfyller pengekriteriene eller blir brukt som penger, da. Nei, jeg er helt enig. Jeg sier ikke at kryptovaluta, eller, og jeg mener at min kunnskap til kryptovaluta er veldig basert på de tidlige variantene av kryptovaluta, bitcoin og de, så skal
ser du åkker deg, så skal jeg ikke... Ja, beklager. Men så at det kan ha en sosial, at det kan ha verdi, både som for digitalt gull, som gull, prisen i gull varierer hele tiden, og i og for seg et vekslingsmiddel, der man har for vanskelige transaksjoner mellom vanlige pengevaluta, og det brukes jo som i dag. Det tror jeg absolutt kan ha stor verdi. Men, eller kan, men jeg vet ikke om det kommer til å ha det vare, men det kan ha det. Det utelukker jeg ikke. Jeg ser flere nå prøver å definere penger, og det alltid spennende. Jeg tenkte at vi hadde et mye klarere bilde av hva penger egentlig var for noe. Men jeg har hørt deg sagt at fiat-penger, som du nevnte, får sin verdi ut av staten sin evne til å skattlegge innbyggerne sine. At det der som er liksom grunnlaget for tillit til fiat-penger. Det kan være en kommentar eller litt. Har du i alle fall et bidrag fra min sida? Ja, takk til Håkon. Og da Torbjørn Bull Jensen som skal avslutte dette seminaret. Jeg håper du i stand til det. Torbjørn, han er en gjenganger, hvis vi kan si det. Han var også på seminar i fjor. Så vi kan nesten si at han er fast innslag på seminariet våre. Veldig hyggelig å få være. Jeg må først unnskylde til tidligere foredragsholdere. Jeg har ikke akket meg. Jeg synes det er et veldig interessant foredrag. Men et eller annet har truffet meg på flyturen over, så kjenner jeg på fallende formkurve. Men håper jeg klarer å komme meg gjennom foredraget, for jeg får glede meg til dette. Penger er jo et tema som jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg synes det er utrolig fascinerende. Jeg studerte samfunnsøkonomi, hadde et års utveksling til... ved Universitetet i Oslo, så hadde jeg et års utveksling til SOAS ved University of London, hvor jeg hadde noen forelesere som var veldig opptatt av at vi skulle kjenne bredden i økonomifaget. Ikke bare én school of thought, men de forskjellige. Først var det veldig fremmed for meg, for jeg kom fra et veldig ensrettet økonomistudie, så etter hvert skjønte jeg at, oh shit, her var det mye. Disse foreleserne var også veldig opptatt av spørsmålet, hva er penger, og hva sier forskjellige skoler om hva det er som gjør at noe er penger? Jeg ble veldig nysgjerrig på dette her, og så dukket plutselig den rare tingen bitcoin opp. Det var en venn som anbefalt meg å investere, det hadde jeg ikke tenkt å gjøre. Angrer selvfølgelig på det. Dette var i 2013, bitcoin-kursen sto i $60. Det hadde vært veldig fint å investere. Men jeg ble så nysgjerrig at jeg bestemte meg for å investere humankapital, skrev masteren min på bitcoin. Datt ned i dette kaninhullet, mange omtaler kryptovaluta og sånn. Du tror det er noe du kan forstå litt sånn på avstand, du tror du kan kategorisere det ganske enkelt. Og når du kikker inn, så detter du ned i en sånn Alice in Wonderland-verden, hvor opp er ned og ned er opp, og ingenting henger sammen på den måten man skulle tro. Men i masteren min så skrev jeg egentlig aller mest om disse forskjellige teoriene på penger. Jeg prøvde å bruke de forskjellige teoriene til å kaste lys over bitcoin, og det som ble veldig tydelig for meg, var at en stor svakhet ved mange av teoriene, eller i hvert fall mange av de som fronter teoriene, er at de snakker som om det er en form for penge, og bare en. Min observasjon er at i samfunnet, både på tvers av historie og på tvers av land, og på tvers av sosiale relasjoner, så har vi mange ulike former for penger, som har ulike nisjer. Og det aspektet tror jeg er veldig viktig å forstå, hvis man skal forstå både hva det er som gjør at noe er penger, og hva det er som kommer til å være fremtidens penger. Så som alle andre foredragsholdere i dag, så tenkte jeg skulle starte med å definere penger. Og den definisjonen jeg personlig liker best, er egentlig den som er litt, en av de som er litt nevnt tidligere. At penger er en form for minne. En måte å holde oversikt over hvem som har bidratt i samfunnet, og dermed har kjøpekraft. Kan gå ut, og uten spørsmål bruke pengene sine til å kjøpe noe. Det er litt sånn språklig definisjon nesten, men det er en forskjell på det å bytte noe og det å kjøpe. Og penger har den egenskapen at det kan kjøpe. Det er uomtvistelig når du bruker penger at du kan få det den andre skal gi deg. Og det forskjellige retninger innenfor økonomi liker å fremheve dette med forskjellige ord som egentlig mer eller mindre er det samme om. Det er salgbarhet, likviditet, moneyness, forskjellige uttrykk for at pengene blir akseptert. Når folk pleier å definere penger, så starter de med disse tre funksjonene.
medium of exchange, unit of account, store of value på godt norsk. Jeg mener dette en enorm distraksjon å henge seg opp I, spesielt hvis du skal forstå kryptovaluta. For det første så disse tre egenskapene, det mer et resultat snarere enn en årsak. Så hvis du skal forstå endring, så må du forstå årsak, ikke utfall. Og for det andre så det jo gradspørsmål. Brukt som regnskapsenhet av hvor mange. Holde stabil verdi. Ja, hvor stabil? Den norske krona en penge, eller den for ustabil når den faller 30% mot importvektet valutakurv? Og det siste her at disse funksjonene helt åpenbart separable. Du kan bruke, som vi har snakket om tidligere I dag, du kan bruke kreditpenger som utstedt av private banker, denominert I statens pengeenhet, norske kronen. Så du kommer liksom ingen vei hvis du skal skjønne penger ved å henge deg opp I disse her, mener jeg. I stedet så kan man for eksempel se på noen av de egenskapene som penger trenger, eller noe trenger for å kunne fungere godt som penger. Det må være en knapphet. Disse skjellene måtte være vanskelig å grave opp. Den dagen du fikk ny og mer avansert teknologi, så du kunne seile ut med båt og raskt ta opp masse skjell, da sluttet de å fungere som penger, fordi det hadde ny teknologi som gjorde det mindre knappe. Det må være en varighet. Gull, skjell, disse objektene kan vare I årtusener, uten å forvitre. De må være overførbare. Det ikke så veldig nyttig å ha noe som skal gi deg kjøpekraft hvis du ikke klarer å drasse det med deg. De må være delbare, eller den minste delbare enheten må ha lav nok verdi til at den gir mening for det minste kjøpet. Det må være mulig å identifisere ganske enkelt at når du har fått penger, så har du fått pengeobjektet. Det veldig vanskelig hvis du skal være I tvil om det. Dette veldig tett på den definisjonen tidligere som går litt på informasjonsasymmetri. Du må skjønne verdien av det objektet du har fått, uomtvistelig. Og så trenger penger til en viss grad å være uniforme. En hundrelapp må helst være like mye hundrelapp som en annen hundrelapp. Men dette ikke absolutter. Dette grader. Ulike penger har ulike grad av dette. Men det viktige å ta med seg at en ny teknologi vil endre hvordan forskjellige pengeobjekter tilfredsstiller disse kravene. Å gå rundt med sjekker til en lokal bank hvis du skal gjøre langdistansehandel fungerer dårlig. Mens en fysisk kontant fra en sentralmyndighet kan funke bra. Og så kan verden bli digital. Og så kan disse sjekkene fra en lokal bank være et bankinnskudd som du enkelt kan gjøre opp på tvers av store avstander, og så blir det plutselig effektivt. Så dette tema for dette seminaret jo litt sånn hvem skal lage fremtidens penger. Nå har vi snakket veldig mye normativt, jeg tenkte jeg skulle prøve å være litt mer deskriptiv, og starte med å se på hvem det som kan finne på å lage penger da. Vel, det tre kategorier, I hvert fall sånn jeg liker å kategorisere, av grupper som kan lage penger. Det første egentlig ingen. Det det jeg tenker på med råvarepenger. Jeg hadde egentlig først tenkt å ha en bilde av en jordklode her. Vi tar et eller annet fra naturen, skjell eller gull. Men så jo bitcoin da, som vanskelig kan sies å komme rett fra naturen. Så hvor det kommer fra I stedet? Jo, det en sosial enighet om at et eller annet knapt objekt kan fungere som dette indirekte regnskapet. Du kan ha private foretak som utsteder fordringer på seg selv, backet av en eller annen form for balanse, en eller annen form for løft om at du skal kunne få noe I innbytte, om det enten å få tilgang til de varene de lager, eller kunne få for eksempel da statens penger, fiat-penger. Statens penger skapes I dag på en kreditmåte, men de I større grad backet av statens på sin makt å kunne kreve inn skatt og dermed drive etterspørsel etter sitt eget verdiobjekt. Så det skiller seg litt fra de private kreditpengene, og særlig på spørsmålet om hvem seniorage tilfaller. Noen av påstandene rundt seniorage og kryptovaluta, så tenker jeg en ting som viktig å merke seg med råvarepenger, det at hvis du tror på økonomisk teori, at du vil bruke ressurser helt opp til gevinsten av det du bruker ressurser på, så det sånn at en råvarepenge egentlig ikke vil ha seniorage. Fordi de som skaffer seg pengen vil bruke like mye ressurser på å skaffe seg den som den gir I kjøpekraft på marginen. Så det på sist skalafordeler, ulemper, du kan ha ulik tilgang til gullforekomster og så videre, som gjør at dette en sannhet med modifikasjon. Det interessant å tenke på. Da spørsmålet, hvem det som ender opp med å skape pengene våre? Vel,
Det avhenger helt fundamentalt av både maktstrukturer og teknologi. Teknologien som skal til for å kunne grave ut gull helt minimal. Værmannsen kan gå ut og skape, ikke skape, men finne nytt gull. Og gull egentlig ikke avhengig av en sentralisert maktmonopol. Ikke noe kreditsystem og et rettssystem for å håndheve krediter for å kunne fungere. Så kan man si at ja, men du trenger noen som kan validere kvaliteten og stemple ut sånn at gull blir mer enklere å bruke, og det stemmer, men kjerneargumentet at råvarepengene har den egenskapen at de fungerer person til person, og egentlig hvem som helst i utgangspunktet står fritt til å kunne gå ut og hente skjell eller gull. Sentralbankpenger for eksempel på den andre siden, hvor mye av den makten sentralbanker har, kommer fra en økonomi som basert på kreditpenger. Behovet for å gjøre opp mellom banker på sentralbankens balanse gir sentralbanken som bankenes bank, og det det primært en endogen fenomen som vokser fram og ville vokst fram i et hvert banksystem, en ekstrem makt, fordi det den mest likvide gjelden, men den også tuftet på en gitt teknologisetup. Dette veldig tydelig for framveksten av Federal Reserve, som vokste fram for å nette ut mellom ulike lokale bankstrukturer. Sånn at når vi i dag bruker bankinnskudd som betaling, mens vi tidligere har brukt råvarepenger, så det fordi bankinnskudd blitt, delvis fordi bankinnskudd blitt det enkleste å flytte rundt. Så det maktaspektet. For det veldig viktig å skjønne at det en enorm forskjell på om du har et pengesystem som primært lar hvem som helst grave opp nye og utveksle det person til person, eller om du har en veldig hierarkisk struktur som til slutt ender opp med oppgjør i high-powered money. Og så en litt sånn overforenklet monetær historie fra USA, fordi man har seddelpenger mye lenger tilbake, de har vært borgerkriger og alt mulig der, men man hadde en råvarepenge i gull. Man innførte Federal Reserve-systemet, der gull fikk en innløsning mot Federal Reserve Notes i 1914. I 1933 ble det forbudt for privatpersoner i USA å eie gull. Gullsertifikater ble forbudt, monetært gull det ble forbudt. Det måtte veksles inn til Federal Reserve. Hvis du ikke gjorde det, så risikerte du 10 år i fengsel og $10,000, som ganske mye 1933-penger, i bot. Staten brukte sin makt til å frarøve befolkningen den pengen staten ikke kunne kontrollere. Rett etter at dette var ferdig, så endret man selvfølgelig vekslingskursen mot gull, sånn at man fikk en enorm engangs entourage boom til topp. En del år senere så hadde man for internasjonal handel brukt gull som regnskapsenhet. Man stolte egentlig ikke på noen andre lands valuta som regnskapsenhet. Fordi hvis du begynte å skylde veldig mye penger til et annet land, og du ikke hadde lyst til å gjøre opp for deg, så kunne du bare lagd mer av dine egne penger. Problemet bare at det å flytte gull fysisk mellom landegrenser, det innmari dyrt. Man har nylig brukt hundrevis av millioner av euro på å gjøre dette her til, fra USA til Tyskland, altså nå nylig. Så det som skjedde var at verden begynte å bruke dollar som en reserve, og dollaren hadde en peg til gull. Hele finansielle strukturen, alt av kontraktsretter, faktiske kontrakter, all infrastrukturen ble bygd opp rundt dollaren som verdensvaluta. Og da Frankrike ville ha gullet sitt tilbake fra USA i 1971, seilte over noen skip og tenkte at nå skal vi faktisk bruke disse pengene på å få gullet, så sa Nixon, sorry. USA hadde brukt mye mer penger enn de hadde, hadde ingen planer om å gjøre opp for seg, forlot gullstandarden. Og likevel ble dollaren stående som verdensvaluta. Det nå deklassifiserte og lekkede dokumenter fra mye av bakromsarbeidet, der man ikke engang, de som jobbet med det, trodde at man kunne beholde dollaren, men man trodde man kunne få etablert special drawing rights, der dollaren var dominerende. Altså IMF, basket av forskjellige valutaer, og dollar dominerende, og man jobbet systematisk med hvordan man skulle demonetarisere gull, for å hindre at gull forble, eller å gjenoppstod da, som en bytteenhet mellom land. Men dollarens nettverkeffekt var så sterk at den ble stående. Og når vi har et system i dag hvor nesten alle internasjonale betalinger går via dollar, så
Det gjør at hvis du har to land I Afrika som skal betale en sør-sør transaksjon, så går den via dollar, for det finnes ikke noen vekslingskurs eller kryss mellom de lokale valutaene. Da får USA en enorm makt over pengesystemet. En makt som de utøver aktivt, om det å blokkere Iran, Venezuela. Iran-saken ganske spennende, fordi EU ønsker å opprettholde handel med Iran. USA ønsker ikke. De legger press på SWIFT. Og sier at hvis SWIFT ikke føyer seg til de amerikanske sanksjonene, så kommer styrelederne der til å bli fengslet. Dette mulig fordi det en teknologisk infrastruktur som bygd opp her. Det ikke bare de 11 aircraft carrierene til USA, de hjelper selvfølgelig, men det også hele finansielle infrastrukturen som bygd opp rundt et kontonettingssystem, hierarkisk, der du netter ut innad mellom bankene, så kommer du opp I sentralbanken, og så har sentralbanker relasjoner seg imellom, som gjør at for eksempel russiske sentralbanken har masse penger stående hos Fed. Men hva da det neste? For historien stanser jo aldri, det aldri sånn at vi har kommet til veis enda. Sjefen på Bank of England hadde nylig en veldig spennende tale, hvor han begynte å snakke om tiden som kommer etter at dollarens hegemoni faller. Hva kan gjøre det? Ja, hvis man tar en litt sånn historisk materialistisk tilnærming, altså hvor man tenker at teknologi kanskje en av de viktige driverne av samfunnsendringer, så jo en mulig kandidat, da. Det blokkjede. Som mange løfter fram som noe som kan inne på å endre finanssystemet. Og da jo store spørsmålet som overraskende mange sliter litt med å svare på, det hva en blokkjede? Og hvis du skal være litt sånn streng I definisjonen, så en blokkjede, det en log. Det en datastruktur der du legger til ny data uten å slette den gamle. Når man snakker om blokkjede, så snakker man gjerne om nettverk der denne type datastruktur utnyttes, men hvor det en del andre teknologikomponenter I tillegg. Og man kan skille mellom, jeg ble litt overrasket når jeg jobbet med det, men det faktisk fire forskjellige hovedkategorier. Du har kategorien Bitcoin hører hjemme I, som åpne, det permissionless, det fritt fram å delta I systemet og I loggføringen, og informasjonen som I denne loggen synlig for hele omverdenen. Du har de som har systemer som synlige for hele omverdenen, men hvor det begrenset hvem som kan validere og sikre blokkjeden, for eksempel Ripple eller EOS, hvor det et sett med regelhåndhevere som gjør bokføringen, men hvor bokføringen og regnskapet synlig for alle. Så har du det som ofte kalles Enterprise Blockchains, Consortium Blockchains, der det begrenset hvem som kan få lov til å delta I nettverket, og det begrenset hvem som får lov til å se hva. Den siste kombinasjonen her har jeg ikke rukket å lese meg ordentlig opp på. Jeg skjønner ikke, ikke sikker på om den gir ordentlig mening. Men konseptet at man kan se for seg at hvem som helst kan håndheve reglene, samtidig som bare noen få skal kunne se innholdet. For meg så virker det veldig rart. Kanskje har det noe for seg. Men de tre andre har absolutt mye for seg. Så hvis penger hukommelse, og blokkjede loggføring, så det ingenting som bedre enn å loggføre noe hvis du skal huske det. Det veldig vanskelig å løpe rundt og huske på alt selv. Så dette må jo være en match made in heaven. Så men med disse forskjellige blokkjedeanvendelsene, hva fordelen med de forskjellige? Vel, hvis du har en sånn permission blokkjede, en sånn type consortium blokkjede, som begrenset hvem som kan delta, ja, da har du mulighet til å egentlig kutte ut clearinghuset. Det å tokenifisere de forskjellige balanseobjektene, så kan du bruke den desentraliserte eller delte infrastrukturen til å passe på hvem som har hvilke balanser når. Det kan være effektiviserende fordi du slipper at jeg må endre min bok, og du må endre din bok, og hvis en av oss gjør feil, så vi plutselig uavstemte. Samtidig så det veldig viktig å huske at dette på ingen måte noe nytt. Dette teknologi som daterer tilbake til egentlig 80-tallet, og I anvendt så kanskje det eksempelet jeg kjenner best til og synes mest interessant. Estlands X-Road, et system som bruker offentlig nøkkelkryptografi, hashing, validering, alt mulig rart, sånn at offentlige etater og private næringsaktører I Estland kan snakke sikkert med hverandre, ha enighet om hvem som... hva som tilstanden I forskjellige datasett, og gjør dette til og med over en åpen infrastruktur, altså internett. Dette har vært I bruk siden tidlig 2000-tall, og lenge før Satoshi skrev whitepaperet sitt.
Og da kan man jo lure på, men hvorfor har man ikke tatt i bruk? Altså, det jo noe potensial her. Hvorfor har man ikke tatt i bruk dette før? Vel, det ene at man skal huske på at det kreves et konsortium. Og det å ta spesielt konkurrerende aktører og dytte sammen et konsortium, det å gjøre sånne kreasjonistiske store prosjekter hvor du skal plutselig bare bytte ut hele den eksisterende finansinfrastrukturen, det har en tendens til å feile. Du har en som heter John Gall, som regner som faren til si, den komplekse systemers analysers far, som har en tommelfingerregel som sier at et hvert komplekst system som fungerer, startet opprinnelig simpelt. Og hvis du prøver å skape et komplekst system fra start, så kommer du til å feile. Og vi har sett mange eksempler på det opp igjennom. Man har sett det da man prøvde å ha en internettstandard, hvor land kom sammen og man samarbeidet i dette ISO-samarbeidet og prøvde å lage OSI-standarden, som til slutt bare raknet i byråkrati. Man hadde dette R3-konsortiet for noen år siden, hvor alle de store bankene var med, og nå skulle de bruke teknologien bak bitcoin, og så skulle de bytte ut Swift, og de skulle bli så effektive. Nå har det kommet en og annen pilot, DNB melder seg ut, en del av de andre, JP Morgan og andre, som var de som startet det, har meldt seg ut, lagt ned. Libra, man vet fortsatt ikke om de gir opp eller ikke, men min hypotese at de kommer til å gi opp, fordi det å koordinere et sånt konsortium med motstridende aktører vanskelig, og de har allerede sett det ved at nesten alle betalingspartnere deres har hoppet ut. Så det noen gevinster med disse konsortium-blokkjedene, men det store potensialet, etter min mening, det ligger i de åpne blokkjedene. Det det som helt nytt, som ikke var mulig å gjøre før. Det det som gjør at du kan få fri innovasjon. At man ikke trenger å spørre noen om dette en god idé eller ikke, før du kan gå og prøve den ut, og så kan markedet brukere fritt velge om de ønsker å ta det i bruk eller ikke. Man trenger ikke å sitte i en kommitté og bestemme seg for om bitcoin kan eller ikke kan fungere. Folk får lov til å fritt bruke det hvis de vil, og så får det vokse fram. Og det også de åpne som gjør at vi kan kutte ut en del av de mellomleddene som jeg personlig mener har fått litt for mye makt i samfunnet. Så har det vært å merke seg at når du har lukkede systemer, da får du typisk en situasjon med der vinneren tar alt, fordi systemene sjeldent snakker sammen. Du får ikke interoperabilitet, som det som gjorde at Mcash og Vipsere kunne ikke sende penger seg imellom, og da gjør nettverkseffektene det slik at man typisk lander på den mest populære løsningen, og så bruker alle den. Men da får du de utfordringene med monopolmakt og mangel på bredde i produkttilbudet. På toppen av åpne strukturer derimot, som internett eller bitcoin, så kan du få diversitet. Systemene snakker sammen slik at det ingen som bryr seg om hvilken nettleser noen andre bruker, eller hvilken e-postklient noen andre bruker. Så lenge vi begge bruker e-post, så kan vi snakke sammen. Jeg kan bruke Gmail, noen andre kan bruke Hotmail. Det samme har du oppå de åpne blokkjedene. Da det kanskje det store spørsmålet. Hvordan kommer penger på blokkjeden, hvis de kommer der i det hele tatt? Og da tenkte jeg gå gjennom en rekke eksempler, fordi her kommer det inn som en nordavind fra alle kanter. Snakker først om bitcoin. Vel, bitcoin fødes på blokkjeden. Det en digital råvarepenge. Det ikke en fordring på noen motpart. Det ingen som skylder deg noe hvis du har en bitcoin. Det eneste at det en absurd grunn oppstått en sosial enighet om at dette knappe objektet har en kjøpekraft. Nettverket desentralisert. Det ingen sentral aktør som kan bestemme eller styre over dette nettverket. Og det brukes en åpen blokkjede som hvem som helst fritt kan bruke. Og noe av den sprengkraften som ligger i at dette en digital råvarepenge, et verdiobjekt med iboende verdi, man kan godt diskutere hva den men verdien i selve objektet og ikke i fordringen, at du egentlig kan hoppe bukk over hele det eksisterende korrespondentbanksystemet. Fordi hvis penger en fordring på motpart, og du skal sende det langt, for eksempel fra Norge til Sør-Afrika, og den mottakeren i Sør-Afrika ikke har en bank som en relasjon til min bank, ja, da må vi finne en kjede med banker som stoler på hverandre, sånn at de suksessivt kan utveksle fordringer på hverandre, til at det til slutt ender opp at han jeg skulle sende penger til har en fordring på sin bank. Med en bitcoin så kan du
köpa bitcoin I Norge, sända den till Sydafrika, sälja I Sydafrika och så kan du få pengar på bok I Sydafrika. Väldigt mycket raskare, väldigt mycket billigare så länge ändpunkterna funkar gott. Detta utnyttjas av ett amerikanskt fintech-sällskap som heter Veeam som ger bäng I bitcoin. Men bryr sig 100% om billiga och raske gränskryssande betalningar för små och medelstora bedrifter och I 60% av transaktionerna så sänder de det via Bitcoin på den måten jag beskrev. I 40% av transaktionerna så sänder de över andra nätverk för det är billigare. För inte så jättelänge sedan så investerade jag 4000 kronor I ett solcellspanel på en sparbutik I Sydafrika. Mikrofinansiering crowdfunding om du vill. Men jag kunde göra det från Norge samtidigt men en annan investor kunde göra det från Kanada, en tredje från Tyskland, en från USA och en från Vietnam. Detta hade inte gått med den typen små belopp från många städer. Om det inte hade varit för att vi kunde bruka en felles värdeenhet som är gränsekryssande hvor värdena I objektet kan sändas till mottagare, säljas där, brukas till att köpa lokal valuta. Jag får nu en leasingutbetalning en gång I månaden betalt ut I Bitcoin. Jag kan välja att behålla som Bitcoin eller jag kan Ikke helt enda, men ikke veldig langt inn I fremtiden, sette meg opp med en autoveksling som gjør at hver gang jeg treffer bitcoin, så veksler det stand til kroner hvis det det jeg helst vil holde. Og det at du har dette globale åpne nettverket med et verdiobjekt som har en pris, har likviditet stort sett over hele verden, gjør at du kan bruke det som et interoperabilitetslag. Du kan ta alle disse appene som ikke egentlig snakker sammen, og få dem til å snakke sammen. Betalinger på nett for eksempel fundamentalt ødelagt fordi kortbetalinger, så må du legge fra deg lommeboken, du må skrive inn nummer, sikkerheten og alt, og så trekker butikken. Pull-transaksjoner utrolig sårbare, for hvis noen andre snapper opp den informasjonen, så kan de også trekke betaling. Ikke veldig gøy. Disse aktørene Vips, PayPal, Swish, Venmo, de har løst det med å innføre push-transaksjoner, men hvor de må sitte på begge sider av bordet. Du kan bare vipse en vipser, PayPal en PayPaler og swish en swisher. Men hvis disse setter seg opp med en vekslingsaktør som tar bitcoin, så kan de plutselig begynne å bruke bitcoin som en verdibærer, sånn at du kan hoppe fra et område hvor vi har en tillit til en lokal tjenesteleverandør for en jurisdiksjon, og så kan du hoppe til et annet område hvor folk har tillit. Da kan du bruke kreditpengene, effektive systemer som mulig når du har stabil rule of law, men allikevel sende pengene mellom disse lommene av tillit eller struktur. Videre, på forhold til hvor effektiv betalingen kan gjøres, så det nå en overlagsteknologi til bitcoin som heter Lightning, som skyter fart, som gjør det mulig å streame penger. Ørsmå beløp I samtid, da kan du plutselig betale per sekund du ser en video, slik at du ikke trenger noe konto å logge deg på, fordi det bygges ikke lenger opp noen gjeldsrelasjon når du konsumerer digitalt innhold. Det ikke sånn at du enten forhåndsbetaler og skyldes film, eller etterskuddsbetaler og skylder for film. Du kan bare betale samtidig. Enda morsommere det at den streamingen av penger, den kan knyttes opp I stedet for hvor langt du har sett I en film, så kan den knyttes opp til vekslingskursen bitcoin-kroner. Sånn at jeg kan holde bitcoin kontrollert av meg med min kryptografiske nøkkel, så kan jeg inngå en avtale med en motpart, som I samtid sender mer penger til meg når bitcoin-kursen faller, altså mer bitcoin til meg, sånn at kroneverdien min stabil, og jeg sender tilbake bitcoin når bitcoin-kursen stiger, sånn at jeg kan holde bitcoin som objekt, få de digitale magiske egenskapene av det, men jeg kan låse inn kursen til kroner I en kontrakt for forskjell. Hvordan jeg på tid? Ok. Så dette en form for penger på blockchain. Her en helt annen. Her det faktiske kontopenger på blockchain, men uten en bank. Det en stablecoin som heter DAI, som pegget mot dollaren. Litt enkelt fungerer DAI slik at du tar en annen kryptovaluta, Ether. Det bruker du som sikkerhet, på samme måte som du bruker boligen din som sikkerhet når du tar opp lån. Låser det fast, og så tar du et dollardenominert lån med sikkerhet I de eterne. Du stiller mer sikkerhet enn verdien på det lånet du tar ut. Det spennende at vilkårene for det lånet, det styres av en desentralisert, autonom organisasjon. Det styres av
en annen token på Ethereum-blockchain som heter Maker, som gir stemmerett til å endre pengepolitikken for denne smartkontrakten. Insentivstrukturen rundt Maker, hvis den viser seg å funke på lang sikt, skapt slik at de som eier Maker tokens tjener penger hvis DAI holder pengen sin. De tar og bestemmer pengepolitikken som et currency board, som har den låst mot en annen valuta. Og ellers så skapes disse pengene helt fritt av den enkelte bruker. Jeg kan fritt skape nye DAI ved å låse fast Ether. Når jeg skal gjøre opp igjen lånet igjen, så tar jeg DAI, så kjøper jeg min gjeldsposisjon, min collateralized debt position, høres veldig ut som noe fra finanskrisen, og så får jeg Etherne mine tilbake. Dette er liksom helt i startgruppen, men det som er så vanvittig fett er en, at dette er mulig. Det er ingen sentralisert aktør som styrer det. Og to, dette som kunne vært en sånn spennende idé og noen kunne tenkt frem til hvorfor det ikke kan fungere eller kan fungere, det er det plutselig noen som har utstedt nesten 100 millioner dollar verdt av DAI. DAI har klart å holde kursen sin ganske så stabilt mot dollar, selv gjennom 2018 da Ether-verdien, altså collateral-verdien, stupte. Når verdien på sikkerheten din faller, så får du et marginkrav, automatisk utløst av smartkontrakten. Fyller du ikke på margin, så likvideres posisjonen din, og du får en straffeavgift. Helt automatisert banking, dette er kontopenger skapt på blokkjeden med smartkontrakter uten bank. Og det verste er at det faktisk brukes. Oxfam tester ut dette her som bakenforliggende løsning for utdeling av penger i forbindelse med bistand. Det er et pilotprosjekt. Og i Argentina, på noen av de markedene du har fått tall fra der, så viser det seg at der har du ganske strenge kapitalkontroller. Så du har en premium på svarte markedet for dollar relativt til den offisielle kursen. Men du har en enda høyere premium for bitcoin. For bitcoin lar deg jo faktisk omgå kapitalkontrollen og sende pengene ut av landet. Men høyest har du for DAI. Fordi DAI lever på en desentralisert blokkjede, så får den mange av de samme egenskapene som bitcoinen, men uten den ustabiliteten i pris som bitcoin har, hvis det er dollar du er opptatt av som verdienhet. En annen løsning som veldig spennende, en som heter Abra. Abra fungerer ved at du kan ta bitcoin, låse den fast i bitcoin-blokkjeden, inngå en sånn kontrakt for forskjell som jeg beskrev i sted, hvor da det er slik at hvis bitcoin-verdien faller, sånn at verdien av de bitcoin du låste inn til dollarkurs er blitt lavere, så fyller de på sånn at kursen holder seg stabil. Og det spennende er at ved å gjøre dette her på bitcoin-blokkjeden, ved å låse midlene der og dermed ikke holde klientmidler, så unngår de veldig mye av de reguleringene som ville kommet hvis de hadde holdt klientmidler. De er ikke en bank. De kan nemlig skalere globalt utgangspunktet, uten å drive og holde på med masse lokale jurisdiksjoner. De har foreløpig funnet ut at de trenger ikke noen KYC for å inngå denne avtalen om å stabilisere. Det er kundens penger som kommer inn. Og ved å plusse på med lokale samarbeid, i særlig Filippinene, der er det full KYC når du skal kjøpe bitcoinene. Men når du først har bitcoinene, så kan nå hvem som helst som kan gå inn på en 7-11 på Filippinene, kan kjøpe bitcoin, låse den fast med Abra, som da kan låse inn kursen til en Apple-aksje, eller hvilket som helst, en gull-ETF. Du tilgjengeliggjør investeringsklasser til et helt annet publikum som aldri var tilgjengelig. Eller du kan låse den til 50 forskjellige fiat-valutaer, som også Abra har. Så du kan holde verdien i bitcoin, ha kontrollen selv, men få kursstabiliteten til din foretrukne fiat-valuta, eller til og med en kurve av det. Så har du det man kan kalle tradisjonelle stablecoins. Dette er på mange måter tokenifisert credit money. Det minner veldig mye om e-penger, men det er ikke nødvendigvis i samme graden av regulering, og særlig fordi en del av disse aktørene, ikke alle, men beveger seg i regulatorisk gråsone. Og det funker så enkelt at du har, det er litt forskjellig fra scheme til scheme, men i utgangspunktet er det sånn at noen da kommer med 100 dollar hvert av bankens skudd, sender det til stablecoin-utstederen, som da lager 100 USDT, Tether,
Du får de 100, og så kan du, fordi det en token som eksisterer på en åpen blokkjede, flytte den fritt rundt på den blokkjeden. Det selvfølgelig 100% avhengig av tilliten til denne backingen, og eller at det finnes noen som kommer til å sørge for at prisen på Tether holder seg mot verdien på den underliggende sikkerheten som stilles. Utfordringen selvfølgelig at det sentralisert, og at den type sentraliserte stablecoins har du egentlig kunnet ha siden lenge før blokkjeder, du hadde det på 90-tallet, I et scheme som het, ikke e-gold, men ja, nå husker jeg ikke hva det het, men et scheme som ble stengt ned, hvor du brukte kryptografiske nøkler og var pseudonym, men hvor kriminell bruk kombinert med sentralisering gjorde at myndighetene slo ned og stengte det. Jeg tror det kommer til å skje med mye av disse sentraliserte stablecoinsene. Men I mellomtiden så de med på å sikre likviditet på kryptobørser. Banker I veldig mange land tør ikke å røre kryptovaluta, så kryptovalutabørser får ikke konto. Men ved at noen andre har lagd en stablecoin, en dollar-backed token, så kan den brukes som et, sånn at du kan få en dollar-bitcoin-vekslingskurs på andre børser. Og du ser nå mellom spesielt Russland og Kina, så rapporteres det om økt bruk av Tether som betalingsinstrument for å omgå kapitalkontroller I forbindelse med eksport og import. Så du JP Morgan. De hoppet ut av R3-konsortiet, satt opp en klone av Ethereum-blokkjeden, som de kalte Quorum, fjernte det elementet at den skal være åpen, og tenker seg at det skal være konsortium I stedet. Ellers så ligner det veldig mye på disse tedderne jeg beskrev. Forskjellen selvfølgelig at det da JP Morgan, sin balanse som står bak, folk sender penger inn til JP Morgan, som så så snille og utsteder en slik token. Når token utstedt, så kan da institusjonelle aktører, de begrenser den som får lov til å delta og sende, bruke JP Morgan token til å gjøre opp seg imellom. Og hvis de vil løse inn, så kan de gjøre det. Men håpet her jo selvfølgelig at de ikke skal løse inn. Håpet her jo på mange måter å ta rollen som oppgjørsbank for flest mulig andre aktører, slik at din gjeld ikke blir innløst, sånn at du kan tjene renter på de innskuddene du har, som du I mindre grad utbetaler til de som holder tokens. Lykkes JP Morgan her, så risikerer man at veldig mye av den infrastrukturen som gjør at sentralbanker har en veldig dominerende posisjon I dag, kan bli erstattet av kartell, konsortium av store internasjonale bankaktører. Dette går rett I strupen på statsmakten og kontrollen over spesielt internasjonale. Så man Libra, samme modell, men sluttbrukeren tenkt å være mannen I gata. I stedet for å låse det til bare dollar, så tenkte Facebook at det var en god idé å låse den mot en kurv av valutaer. De sier at de skal låse den mot en kurv av valutaer, sånn at den skal være enda mer stabil, og dermed enda bedre å bruke. Jeg tror ikke noe på det, fordi med en du låser til en kurv av valutaer, så den ikke stabil mot den eneste. Du utnytter ikke den kjennskapet folk har til forskjellige valutaer fra før. Det du derimot får at du får frihet til å styre hva den kurven skal være over tid. Og en del av Libra som det har vært veldig lite snakket om, det det som kalles LIT-token. Libra Investment Token. Libra-organisasjonen skal da, eller da satt opp som en non-profit I Schweiz. Men for å bli medlem I denne non-profiten så må du kjøpe en Libra Investment Token. Den token gir deg to rettigheter. En, governance, den gir deg styringsrett inn I Libra. To, den gir deg rett på avkastning fra reservene etter at Libras drift betalt. Den gir deg rett på overskudd. Jeg ikke jurist, men som samfunnsøkonom så høres dette veldig likt ut som det man ville kalt en for-profit aksjeselskap. Men man gjør en kombinasjon av teknologi og juridiskusjonenvalg her, med at man gjør en regulatorisk arbitrasje. Det som bør skremme, eller ikke bør skremme, men det som fascinerende I motet til Libra her, det at de prøver å posisjonere seg som en digital nasjonalstat. Når de velger en helt ny regnskapsenhet, til å begynne med selvfølgelig å ha en backing. Det var noe sånn gull bak disse dollarreservene en gang.
så vet vi hva som skjedde med den gullbackingen, da myndighetene så at nettverkseffekten var sterk nok til at de kunne forlate den eksterne tillitsfaktoren. Selvfølgelig så bruker man en egen valuta her for å få den fleksibiliteten selv på langt. Som sagt, så er den offisielle historien, det at dette skal redde det unbanked, uten at det i det hele tatt snakker om hvordan de unbanked skal få penger inn i systemet. Problemet jo at hvis du må signe opp på en kryptovalutabørs som Coinbase, som en av medlemmene her, gjøre full KYC og dokumentere en 3 måneders gammel strømregning, men du ikke har noe fast bosted, så får du fortsatt ikke tak i tokens. Jeg har ingen tro i det hele at dette handler om det unbanked. Hadde det handlet om det, så hadde de gått inn i Sør-Amerika med WhatsApp, og så hadde de laget en betalingsløsning. De hadde ikke laget en helt ny verdienhet og en for-profit sentralbank med en egen som startet som valuta currency board i Schweiz. Den virkelige historien jo at hvis de lykkes med dette, de får ekstreme reserver, backer en ikke-rentebærende fordring i form av Libra, men som kan ha avkastning går til eierne, blir steinrik. Da har du blitt kanskje verdens største bank. En tilleggsaspekt kanskje Mark Zuckerbergs mannskapskap. Det ikke mange år siden han prøvde å koble alle det unconnected til internett. Han skulle lage altså, internet.org et prosjekt. Og i masse land hvor du ikke hadde internettinfrastruktur, skulle Facebook bygge det ut. Og så samarbeidet med myndighetene sånn at Facebook var jo infrastrukturen, så du fikk jo internett via Facebook. Da kunne de begrense om politisk uspiselige ting, og så kunne de ha monopol på reklame. Det fortsatt noe igjen av det prosjektet, men det smalt ganske, det ble ganske dødt da India forbød det som da etter hvert ble døpt om til Free Basics. Til slutt. Sentralbankene, som vi allerede har hørt fra, kaster seg inn i dette, og den kinesiske jo da åpenbart ikke noe unntak. Problemet at vi vet ikke helt akkurat hva eller hvordan eller når. Det masse skriverier i media. Noe av det spennende her at vi begynner å se at diskusjonen om hva skal pengene våre være flytter seg fra noen sånne fringe rare professorer og IT-utviklere til akademia og sentralbanker, til at det nå er en del av diskusjonen i senater, i parlamenter, på toppnivå. Nå er det senatorer som sier at hvis Kina lager en sentralbankpenge, så må Fed gjøre det. Vi kan ikke tape makten til dollar, bare fordi vi sov i denne timen. Kina sier at når Facebook, USAs fanebærer, kommer og skal lage en Libra, da må vi på banen med vår egen token. Og du ser at dette flytter seg til en politisk spillarena, der man egentlig ikke diskuterer hva bør være pengene, men man i større grad diskuterer hvem er det som er tøffest og har størst biceps. En litt interessant observasjon, synes jeg, da, som økonom, det jo at litt avhengig av hvordan du definerer digitale sentralbankpenger, så kan man argumentere for at Kina har hatt det en stund allerede. WeChat og Alipay dominerer betalingsløsningene, alle betalinger i Kina. Og de må nå holde 100% reserver med sentralbanken og gjøre opp rett i sentralbankreservene. Sluttbrukeren har ikke en fordring på den People's Bank of China, men det er 100% reservekrav her. Og Kina sikrer seg på den måten sin rage som før tilfalt de private bankene. Og som sagt, det litt sånn nordavind fra alle retninger. Det ingen som vet helt hvor dette ender. Sentralbanken kan utfordre bankenes bankinnskudd. Bankene kan gå ut og gjøre fintech-ting. Telekom-sektoren kommer inn. De ragtag-kryptovalutaene kommer inn, og det blir en skikkelig smøre. Det jeg tror viktig er å ta dette på alvor. Og jeg tror vi står overfor et enormt skifte her. Christine Lagarde, tidligere sjefen for IMF, og nå snart sjef for den europeiske sentralbanken, har sagt at man gjør dumt i å avskrive virtuelle valutaer. At innbyggere en dag kan komme til å foretrekke virtuelle valutaer. Og at virtuelle valutaer potensielt, ikke nødvendigvis i den formen de har i dag, men en gang i fremtiden, kan finne på å gi både pengepolitikk og eksisterende valutaer run for their money. Vi vet ikke hvor det ender. Det ekstremt mye som skjer.
Det er veldig bra å ha denne type seminarer hvor man kan begynne å pirke og røre denne gryta. Takk for meg. Svaret var ganske redusert, men jeg vet ikke hvordan det hadde vært hvis det var helt super. Ja, dette hjalp veldig. Det var bra. Låt å forlate en liten stund. Det var bra. Spørsmål til Torbjørn. På bakser ikke der. Ja. Ja. Ja, ja. Ja, takk for en veldig interessant og lærerik presentasjon. Jeg bare et spørsmål eller kommentar til det du sa om generasj på kommoditivpenger. Mm. Eller er det ikke, du har på det rett at det blir ikke noe mer generasj enn både marginalkostnaden og utsettet nye valuta, men en er ikke det samfunnsunyttig bruk, som jo en er kritikk. Det er veldig samfunnsunyttig å grave gull hvis en eneste nyttig gull er for generasjonspenger, og tilsvarende med elektrisk som har en kanskje klimaaspekt. Det andra är det senare så att de som på först har tänkt att de har en stor mängd så är det på den nätverkseffekt och den kryptovalutan som vinner är det någon som får en enorm synergisk vinst. Det finns ju miljoner av bitcoin där ute redan. Först är ska vi som samfund tillåta att de som är tidigt ute eller kanske till och med stjäl till sig massa av disse bitcoinene, skal få en enorm synergieffekt hvis dette blir en bra standard. Mm. Og til det første spørsmålet, er det ikke sløsing av ressurser? Og hvis du hadde hatt et alternativ betalingsinstrument som kunne muliggjøre de samme transaksjonene, men billigere, så hadde det vært det. Men fordi det er mange transaksjoner i dag som ulike grunner ikke lar seg gjøre med alternativ betalingsløsninger, men som er mulig med bitcoin, så kan du forsvare den ressursbruken fordi det muliggjør at jeg kan investere 4000 kroner i solcellepaneler i Sør-Afrika. Det andre spørsmålet er om du har helt rett i at de som er tidlig inne vil jo tjene mye mer. Du hadde muligheten. Det hadde samme det her. Jeg grep den ikke, og det gjorde ikke du heller. Og det blir veldig urettferdig. Det er det ingen tvil om. Men spørsmålet er hvem vi som samfunn er til å faktisk kunne gjøre akkurat hva. Fordi poenget mitt med presentasjonen er ikke normativt å si at kryptovaluta er nettpositivt, eller er nødvendigvis bra. Men å heller beskrive hvorfor det vokser fram. Og så er spørsmålet, hva kan vi gjøre med at det har vokst fram? Skal man si at det er forbudt? Skal man da bare la de kriminelle nyte godt av det, og ikke utnytte de positive egenskapene? Sånn at jeg er på ingen måte uenig i at det er et problem. Jeg bare ser ikke helt hvordan vi kan løse det på noe annet enn for eksempel omfordelende skatter i et land. Man må jo huske at hvis du har blitt kryptovalutarik, så er du ganske usynlig hvis du kjøpte det tidlig, var veldig low-key og ikke har brukt den. Den dagen du kjøper yacht, så er det veldig lett å se deg. Det er litt det samme som hvis du kjøper et kunstverk før en kunstner blir kjent. Hvordan skal vi løse det problemet at de blir kjemperike etterpå? Vi har jo snakket om dette før, men bare for å få litt diskusjon. I sånne permissionless systemer, så vil det jo ha alltid dukket opp nye ting, så det er behov for holdutvikling. Mm. På et eller annet tidspunkt så er det kanskje noen som mener at det vil være behov for mer enn 21 millioner bitcoin, for eksempel. Og du startet diskusjonen og snakket om makt og strukturer. Hvordan ser du for deg at dette her utvikles videre uten at det blir uheldig påvirket av ulike maktstrukturer i samme permission? Jeg tror det kommer til å bli uheldig påvirket av forskjellige maktstrukturer. For noen personer i hvert fall. Hva som er uheldig, jeg kommer helt an på øyet som ser. Men det som er, man vet ikke. Hvordan, eller egentlig hvor makten ligger før det blir testet. Veldig mange tenkte at det kanskje minere hadde enormt mye makt, for det er de som oppdaterer blokkjeden og legger til nye blokker. Og så kom det til en protokollendringsforslag, der 90% av minerne signaliserte at de ville den ene veien, men så gikk det en annen vei fordi brukerne ikke gikk med på det. Så det er egentlig mer sånn
Ja, hvis minere går en vei, og de som har investert går en annen, så funker det ikke. Samtidig så det de som tror at utviklerne har all makt, for det de som styrer kodebasen. Kodebasen kan kopieres, hvem som helst kan foreslå en ny kodebase, men så sier man at det så sterke nettverkseffekter. Ja, men det helt til den makten misbrukes. Så det helt sikkert makt som kommer til å bli misbrukt, men dette kanskje noe av det mest evolusjonære, kontinuerlig videreutviklende vi har. Folk kommer til å ta det i bruk når de ser seg tjent med det. Det ingen som tvinger deg til å bruke bitcoin. Du kommer til å gjøre det når det har vært sikkert nok og stabilt nok og nyttig nok for deg over lang nok tid til at du stoler på det. Og man kan jo trekke en parallell til internett, der mange så en fin verdi at det var en åpen standard. Du fikk friere innovasjon. Hvem som helst kunne starte et radioprogram eller en YouTube-kanal uten å måtte spørre BBC om lov. Så fikk du fake news. Så fikk du Facebook, så internett ble et intranett igjen. Jeg tror disse utviklingene av for å si, positive og negative effekter av desentralisering, sentralisering av makt, mer som en pendel som kontinuerlig svinger. Nå det mye som svinger i desentralisert retning. Men jeg har ikke noe godt svar til det. Liksom. Jeg tror noe av det som appellerende til meg, og noe fine, men som vanskelig for mange, jo nettopp det at jeg skal ikke bestemme. Det ikke en kommitté som skal sette seg ned og pønske ut. Det blir resultatet av alle de forskjellige kreftene som sammen dytter på dette her. Og får egentlig en sånn kaotisk vei fremover. Ja. Ja, jeg har et spørsmål. Nå ble det sagt at det er godt et tid, men vi er jo egentlig tidlig enda da. Det er bare 9 år siden. Ja, 11 år siden da. Men, sånn at det vil være enormt antagelig fremover. Og det er et system her, så klart betalingsmidlingen er en enorm. Når det gjelder bitcoin spesielt da, så lurer han på hvordan det la oss dra tilbake til Norge da, hvordan det fungerer her. Jeg vet noen forhold til myndighetene i sant, bitcoin-veksling og den type ting, bruken i, la oss si, dette landet her. Jeg vet litt om det. Myndighetene er tilsynet i deg på omveksler, den type ting da. Så jeg har hatt mye foredrag både hos private næringslivsaktører og hos myndigheter. Og med gjennomgående om det finanstilsynet, om Norges Bank, Finansdepartementet, Næringsdepartementet, så har jeg møtt masse nysgjerrighet i offentlig sektor, og masse skepsis i privat sektor. Og det litt sånn annerledes enn det veldig mange spesielt innenfor kryptovalutaen verden tror, at staten liksom en aktør som truet av dette og angriper det. Og etter bruk i Norge, og egentlig veldig store deler av verden, så fortsatt utfordringen det at vi så avhengig av den vanlige valutasiden, norske kroner, bankpengene, fiatpengene våre, og bankene har ikke helt turt å gå tett på kryptovaluta, sånn at selve vekslingskostnaden kan bli veldig klønete. Det kan allikevel være billigere for noen som skal importere varer fra Kina, og signe opp på en kryptovaluta-børs, gjøre en SEPA-overføring, betale litt ekstra gebyrer, en alternativ, men som betalinger innad i Norge, så det fortsatt mye, mye billigere og mer effektivt å bruke eksisterende infrastruktur. Men dette kan jo, som du sier, potensielt skifte på sikt. Fordi det åpen kildekode utvikling, så får vi en sånn snøballeffekt. Det første person som lager noe må starte fra scratch, men neste person kan bygge videre. Sånn at nesten all utviklingen av et sånn type åpent evolusjonært prosjekt er helt på slutten. Hvis det en prosess som dobler seg hvert år, så vil halvparten av den totale utviklingen skje det siste året. Vi kommer til å se veldig mye mer utvikling de neste 10 årene enn vi har sett de første 10. Og når de første 10 har tatt oss fra en e-postliste for nerder og et 8-siders dokument til at statslederne i Kina og USA sitter og diskuterer dette, så jeg klarer ikke engang å tenke på hvor langt vi skal komme de neste 10. Og positivt og negativt, selvfølgelig. Godt og ondt heter det kanskje. Her spørsmål til Bjørn, ja. Det du har sagt så langt, kan vi tolke det sånn at det er bitcoin som den blockchain-aktøren som du har mest tro på vil bli bærende i systemet om 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 år?
Det den som best posisjonert til å bli dominerende slik ting står nå. Og det skyldes nettverkseffekter og spørsmål om sikkerhet. Det den som har stått seg lengst, håndtert størst verdier, og vært gjennom mest røff sjø, og likevel kommet ut hel. Likviditeten for bitcoin som verdiobjekt mer enn likviditeten for alle de andre til sammen, hvis du ser bort fra Tether, som men Tether litt sånn annerledes for en tokenifisert sentralisert løsning. Jeg synes Ethereum for eksempel innmari spennende, fordi det muliggjør den type avanserte smartkontrakter som MakerDAO, denne DAI-lånebaserte kreditpengen på blokkjeden. Men jeg fortsatt usikker fordi graden av ekstra kompleksitet i Ethereum, tekniske veikartet med de enorme skiftene, ikke-kompatible skift man ser for seg å gjøre, gjør for meg at jeg ser på Ethereum som mye, mye mer eksperimentell. Bitcoin og utviklingsmiljøet rundt Bitcoin, det kanskje der du finner den største konsentrasjonen av folk med doktorgrad i distribuerte systemer og kryptografi og professorer som jobber med utvikling. Det også der du har det strengeste rutinene for code review når du skal gjøre oppdateringer, hvor man mest på vakt for å prøve å forhindre at en oppdatering får en uintendert bug. Så det man kan jo si det veldig enkelt, og det Lindy-effekten. For denne type systemer det sånn at jo lengre det levd, jo lengre den forventet det restlevetiden. Og der har Bitcoin som first mover en evigvarende, ikke evigvarende, men hele tiden blir forbigått, en enorm fordel. Dette ikke en applikasjon, det det første proof of concept, og det kommer en ny og bedre senere. Dette infrastruktur. Vi har fortsatt to hesterumper spredde på togskinnene våre. Vi kjører fortsatt på asfalt. Vi har fortsatt veldig likt strømnett når det først ble bygd ut. Vi har selvfølgelig helt andre tog, helt andre biler, helt andre ting vi bruker strømmen vår på. Infrastruktur står seg over lang tid. Applikasjoner byttes ut. Jeg tror mye med Bitcoin, både som pengeobjekt og som blokkjedeinfrastruktur, står om for et infrastrukturfenomen. Ja, takk for et spennende foredrag. Jeg har et spørsmål angående, angående kvanteteknologi og hvordan krypteringen av bitcoin vil stå seg imot kvanteteknologi. Det aner jeg ikke. Jeg er ikke god nok på kvanteteknologi, men den kryptografien som brukes i bitcoin er ikke unik for bitcoin. Og hvis du fra en dag til en annen plutselig har en situasjon, det er noe med en kvantedatamaskin kan knekke i stor skala, den type kryptografi. Det det at bitcoin-nettverket skal gå over ende, noen av de tingene jeg minst bekymret over. Det mye reddere for hva som skjer med kraftnettverket vårt, vannkraften vår, militære anlegg, alle andre steder i samfunnet hvor den kryptografien er. Det jeg tror vil skje, at man vil få noen sånne spektakulære resultater, og så ekstrapoleres det i skyene hvor kraftfullhet er, så var det kanskje et veldig spesifikt problem som ble løst, og veldig kort varighet av stabilitet. Så man vil få noen hint etter hvert som man kommer lengre på forskningsveien på kvantecomputers. Og da kommer det fine at Bitcoin ikke en kode som ble lagd i 2008 og så ble statisk stående. Det den koden folk velger å kjøre på sine maskiner. Kommer det en reell nok og stor nok trussel, så det mulig å redusere konsensusmekanismen fra den daglige automatiske mest proof of work til en sosial koordinering. Sosial koordinering veldig mye vanskeligere og mye mer kostbart å bruke. Det det mye av gevinsten av bitcoin kommer, fordi du kan slippe å bruke det til hverdags. Men på samme måte som når en ny type båt gjør de gamle skjellene ubrukelige, så finner man nye penger. Man finner en ny objekt som knapt i det nye teknologiparadigmet. Det skaper en enorm omveltning. Men som samfunn så restrukturerer vi oss og hopper over på noe nytt nå. Jeg lurer på meg bare med å runde av det. Ja. Takk skal du ha. Takk til alle som har presentert her, de fire som har vært gitt oss spennende, interessante foredrag. Takk til de som møtte fram, stilte mange gode spørsmål. Det har vært et seminar, slik som seminar egentlig skal være, gjensidig opplysning og
ettertanke og utvikling. Så, tusen takk for i dag. Vi får se om det også blir et seminar til neste år. Vi får se. Takk for i dag.